3, 2, 1, velkommen til Nordpodden! Takk skal du ha. Dag Thomas! Gratulerer med dagen I dag forresten, August. Tusen, tusen takk. Setter pris. Mm. Gammel mann. Snart vi like gamle. Du blir jo bare yngre og yngre. Jeg vokser ikke så jævlig. Hvor gammel blir du nå? 45. Å oh, fy faen, jeg 10 år og 12 år eldre enn deg 12 år eldre? Fy faen, jeg føler meg som en guttunge for det Er du 57? Fy faen, jeg tør nesten ikke å si det lenger Nå begynner det å bli flaut 57? Ja, nå begynner det å bli flaut så nå, Men du holder deg usmakelig bra da Jeg føler meg som en feit sviske hver gang jeg møter deg Du jo så form da ja, Nå løper jo jeg Hva skal jeg si Jeg løper langt hver dag Jeg har ikke giddet å ha telefonen I dag med lomma Men jeg tror det mange skritt ja. Og så du på gymmet Jeg på gymmet Ganske glup med hva du putter inn I hodet ditt du tar, Ja, sånn halvveis Jo, det synes jeg du generelt Ja, da, jeg det Jeg ganske oppegående Og nå går jeg og har gått over på lav karbo igjen For da, dette varier jo etter hva jeg har som gjester Ja, ja, ja så blir du Ja, så da kommer jeg inn igjen og bare Nei, nei, ikke noe karbo Og bare tull og kjøtt og bare for å, cottage cheese Bare for å avbryte det der så... så Du har jo en podcast heter podcasten uten navn ja, ja. Ruller som bare det på YouTube og Facebook og, og Spotify ja. Det jo liksom Jeg synes det jævla fet podd du har da Men du jo liksom si, Det litt sånn konspillan mye av det Du, ja, du ikke ja, redd ja. For å ta I ting ass Du, du tar I ting jo, ikke jeg tør å røre Ja, jeg gjør det Det som greia jeg spør hele tiden kameraten min, eller de som rundt meg, blir dette, det for konspirer, det? Men du sier, nei, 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 kjør på. Og når jeg titter over liksom, hvem som vært som gjester, ja. Så det innenfor, altså. Ja. Det ikke så ille. Men, men det så gærlig å prate om ting, da? Du ber jo ikke folk gå liksom, og henge seg, liksom. Det ikke det du driver med. Nei, nei. Du tar jo bare ting opp på bordet som vi alle lurer litt på. Lurer litt på, for at det sitter noen, altså vi kan ikke tro at det helt uten styring, da blir jeg jævlig redd. Ja, det ingen nei, som... Det alt bare tilfellig. det skummelere enn å tenke at det finnes noen som prøver å drive verden inn I en eller annen retning, og det vet vi jo med Agenda 21, og de har noen planer her, ikke sant? Hvordan skal de få til det? Ja. Så, men nei, jo, noen av disse konspirasjonsteoriene går jo over alle støffelskaft, ikke sant? Ja, ja. Men, så noen av gjestene kanskje litt grann sånn at de har 10-15% som ganske drøyt, men jeg liker jo, ikke sant? Ja, ja. Jeg digger det. Men Kaffe, nå, jeg har litt I kappen. Det det som morsomt at jeg var jo denne historien... Kan du se hvis jeg heter Pila bare? Ja. Bare heller mot Pila. Ok, ja. Det som jo at denne podcast-reisen min, ja. Den begynte jo egentlig her. Ja, den begynte jo... Begynte her. Ja, det jævlig fett begynte egentlig. Her. Det en av de tingene som litt stolt av, for jeg føler at jeg litt sånn delaktig I oppstarten. Ja, det helt, kult, det sånn det skryter jeg litt av. Ja, og det helt sant, fordi... Dette var jo sånn at jeg hadde vært på Sevletun og sånn og møtt 70 andre likesinnene på en måte under koronarestriksjonene der. Og etter det så tenkte jeg, jeg skal begynne podcast. Ja. Begynte å bable om det litt grann rundt omkring på jobben. Ja. Og det var en på jobben som ringte meg når jeg satt I lastebilen og spurte, du, det noe som har ringt deg? Og jeg tenkte, faen, jeg krasjet med lastebilen, hva som har skjedd der, hva jeg bare ikke husker at jeg gjort noe gærent. Nei, da hadde han tatt kontakt med deg, ja. Og da skulle du ringe meg, og jeg tenkte, faen, hva skjer? Hva det for noe? Skal jeg være gjest? liksom, det hadde jeg ikke så veldig lyst på. Nei, du var ikke sånn super keen. Nei, jeg ble litt redd. Ja, altså, bare, altså, det første gangen for alt, og det merker du sikkert når du får inn gjester nå, at ja. Noen ganger så det sånn, de har jo noe å dele, men det du sa, liksom, hva faen skal jeg snakke om ja, da, sa du ikke sånn, er det ikke interessant liksom? Nei, for jeg hadde tenkt sånn som det her, at du trenger jo ikke være interessant selv, jeg har så jævlig mye å si selv, bare du trenger å ha interessante gjester. Yes. Det var jo det som var tanken min, og når du sa jeg skal være gjest, så tenkte jeg, hæ? Jeg tenkte det ikke noe, hva skal jeg si? Men så tenkte jeg som så at hvis du skal begynne med podcast selv, så må du dra opp. Ja. Og jeg hadde jo egentlig bare tenkt å begynne med en lyd. Mm-hmm. Men det fikk du fraråd av meg. Ja.
Og da jeg maset litt jent på deg når du etter en drog. Da fikk du noen melger og krok på oss. Ja, så vi ble gode venner egentlig. Ja, tvert. Du tok jo ett minutt. Ja, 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 ja. Så det har jeg hatt mye å si for det. Og nå sitter vi her nå, det er vel, det er ikke to år siden, men det er kanskje ett år og åtte måneder. Ja, sikkert to, eller, ja, gudene vet. Ja, noe i den duren da. Og jeg fikk jo gitt ut den første podcasten min i 2020, desember. Det var det også, ja. Mm, men jeg, da hadde jeg allerede lagret noen. Ja, det stemmer. Ja, ja, du skal, jeg skulle gi ut en i uka. Ja, det, og det har du gjort. Og det har jeg gjort. Og nå var jeg vel oppe i 83 eller noe sånt. Fett, fett. Og den siste to ukene her har vært voldsomt. Dette er fjerde podcasten min denne uka. Fett. Og i forrige uke også hadde jeg fire. Veldig bra. Og folk kommer... Altså det kommer en som har vært politiker i 12 år, han kom ned fra Finnmark. Tenk på det. Og en som har vært gjest hos han, som heter Line, hun er den som prater om narsissisme og er coach og sånn. Hun ringte meg og sa, kan vi ikke ta det over Zoom? Og jeg var veldig skeptisk til det, fordi for det første så, jeg skjønner at... Det mister energien, altså. Ja, så, men det åpner opp for mange andre gjester, og det er en ting. Men jeg er redd for det, og så... Så ringte hun meg 10 dager etterpå. Du, kan du lørdag den 14? Ja. Så da tok han med mannen sin og ungen sin og kom over fra... Vi hadde veldig lyst til det da. Ja. Da begynner vi å snakke. Da snakker vi. Folk kommer så langt bare for å... On the big, ja. Over the sea, over the sea. Nei, men det er Zoom-greiene, det har jeg tenkt mye på selv også. Ja. For det vil jo åpne opp, jeg vet at på en måte... Ikke sant, du har jo hatt en. Ja. Du har jo hatt en amerikaner. Ja, og så tok jeg noen akkurat når det var nedstengninger, ja. Så tok jeg noen fra utlandet litt. Ja. Men det er et eller annet med å sitte, altså, jeg vet ikke, jeg føler at podcast da, det skal forgude kommunikasjon, og du skal forgude det å sitte og ha en samtale, altså bli kjent, altså bare føle energien i rommet. Og hvis du skal klare på en måte å gjenskape en eller annen form, så det er vanskelig for meg gjennom Zoom, altså. Ja, det er vanskelig. Du vet, damer er jævlig flinke på telefon. Mm. Så jeg tror det egentlig er lettere for dem. De er litt glupere nå, så. De har en annen, det er lettere. Altså, du husker jo det før, når du var fast telefon. Ja. Hvem er det som satt i timer på telefonen, ikke sant? Ja, ja, så de klarer kanskje lettere. Og vi har jo hatt en gjest hos meg som driver noe som heter Anti-Jantepodden. Mm. Og hun driver kun over nettet. Ja. Og det går jo sånn bra, men det er jo bare lyd også. Ja, ja. Nei, altså jeg har jo mye, kan jo ha mye gode telefonsamtaler. Jeg har mange med deg blant annet. Ja. Men, og mange av dem hadde jo vært podcaster i seg selv. Helt klart, ja. Helt klart. Så, nei, men det er, altså, det er etterhånd. Nå kjenner jo vi hverandre. Og, ja. Og det er, ja, for når du ikke kjenner folk, det blir litt annerledes. Ikke sant, og du vet aldri. Ja, så tror jeg på en måte at, hvis jeg ikke kjente deg, så sitter jeg på telefon, så for en del av den samtalen eller kommunikasjonen, det handler om å tråkke sånn akkurat passe, jeg skal dytte sånn akkurat passe på deg, sånn at det blir litt personlig godt, men hvis jeg trykker over, så lokker du deg igjen, ikke sant? For hvis du føler at jeg på en måte, nå tråkket han inn i privat, nå gikk han for langt der, men den følelsen der, den synes jeg er lettere når jeg har deg her, For da se på kroppsspråket, se på ansiktet ditt. Så la oss si, hvis du prater på en eller annen traume fra barndommen, eller et eller annet, og opplever sånn jævla trått, ikke sant? Ja. Så kan jeg kjenne at nå holder jeg. Ja. Nå går vi videre til neste tema. Eller her kan jeg dytte videre. Ja. Det hadde ikke vært, jeg tror jeg hadde plumpet over raskere i telefonen. Det er klart. Nå hører jeg at du er ganske bevisst på disse tingene, men du har jo drevet podcast en god del lenger enn meg. Men jeg prøver ikke å tenke noe særlig på forhånd i det hele tatt. Mm. Fordi jeg har hatt så rare opplevelser, og med at jeg har tenkt, dette her går ikke, ikke sant? Dette her blir helt... Dette går ikke. Og så setter vi oss ned, og så blir det kjempebra. Ja. Og så jeg har hatt så mange sånne... Så det er ikke noe vits å tenke på forhånd. Nei, det gjør nok ikke jeg. For jeg har jo aldri noen skjemaer, eller, altså jeg forbereder vel ikke... Men du tenker litt over den greia. Når du og jeg sitter i en samtale, ja. Så hvis jeg har vært inne på et eller annet touchy, at du deler et eller annet fra livet ditt, så føler jeg at det er lettere for meg å klart, vite når jeg stopper å stille spørsmål, og når jeg går tilbake, altså, og det ser jeg mer på kroppsspråket ditt, enn at jeg har det på telefon, for da tror jeg liksom at da bare, ja, kan du fortelle litt mer om hva som skjedde da, og så er du, synes du er ubehagelig, og da har jeg en sånn følelse at da kan du også lokke deg litt, så får jeg et mindre åpent,
For da kan du føle som faen er den etter meg eller er den ut, altså skal den ha meg inn i en agenda eller Ja, jeg husker jeg reagerte litt når du sa kjeft deg, jeg skulle ha en sånn solskinshistorie, husker jeg sa. Jeg kan ikke gå noe mer inn på det, men nei, ikke sant? Ikke sant? For det var jeg ikke sikker på. Nei, nei. Ikke noe solskinshistorie der. Men Dag Thomas, det du lager nå er jo et jeg synes det er utrolig kult da. Altså, så gå inn på Spotify og YouTube, altså podcasten uten navn. Og så så plukk litt I listene der og se litt folkens, for der det mye fett og det mye kule folk og så du tar I masse ting som andre ikke tar I da, og noen ganger så går det ganske langt, ikke sant, der folk kan absolutt få lov til å føle seg støta på veldig mange måter, men I konspi-verden jeg liksom ikke så dypt I den der hva det som skjer, hva rører seg, overlever vi sommeren, hva skjer Du har liksom du har sånne eddekopp-web, du har full kontroll. Jeg blir jo veldig preget av gjestene mine. Ja. Altså det blir man. Det blir man jo, ikke sant? Så jeg merker det at det smitter over. Det jo man sitter I en altså sitter jo kanskje en halvtime før så blir jo plutselig to en halv time til sammen hvor du sitter og prater med folk som du hører kan nå da. Ja, ikke sant? Så det var jo en innom som sa han skulle prate om banksystemet. Ja. Og da sa han, ja, du mener det gamle banksystemet? Fiat-pengesystemet? Ja, det Fiat-pengesystemet. Han sier, det ferdig. Den podcasten ble ødelagt, så han måtte komme en gang til. Ja. Og når jeg møtte den neste gang, så sa jeg til en død. Fy faen, du kostet meg 90 000 kroner. For da tenkte jeg, du kan ikke gå og tro på at alt dette skjærer seg og ikke gjøre noe med det. Nei. Så da ble det mat, det ble gull og sølvmynter, og bitcoin og sånn for 90 000. Tøft. Så, men noe mer enn det, hender jeg kjøper litt mat og døtter under, for at noen av, de spår jo en vanskelig fremtid, og dette mange som har gjort helt siden covid kom. Ja. Og ser vi på priser og sånne ting nå, så det mange piler som peker mot at det noe på gang. Og dessuten så har vi jo Great World Economic Forum som også prater om dette en gyldig The Great Reset, det du skulle si. Så det jo ikke noen konspirasjon. Altså, World Economic Forum kanskje den største maktfaktoren I hele verden. Er det det? Ja, det ikke tvil om. Nei, det ikke tvil om. Hvordan forum det? Jeg har ikke stuppet I det. Hva det for noe? Hva det for noe? Så, fortell det sånn grovt, liksom, sånn at jeg skjønner det. Det jo businessledere og statsledere fra alle land som møtes og diskuterer fremtiden til verden. Bak lukkede dører? Ja, på en måte. Så det sånn frimurlosjen, liksom? Nei, det ikke helt bak lukkede dører heller, vet du. Det går an å se hva de driver og prater om, men de prater om det. Altså, disse prater om... Ja, climate change, og liksom, de vil ha ned karbonforbruk. Og men det jo sunne ting. Altså, ja, altså, det jo mange som ikke tror på dette. Da, ja, vet jo, det greit. Du kan være enig at du ikke skal tro på altså, at noe av det jo så klart økonomisk rettet. Men at vi må behandle planeten vår pent, det jo... Nei, altså dette går litt tilbake igjen til noe som heter Club of Rome, og det handler om Agenda 21. Club of Rome var det for? Jeg ikke helt sikker på det, ok? Nei. Det var det som var begynnelsen på Agenda 21. Ja. Og da het slagordet Limits of Growth, ok? Ja. Det betyr å begrense vekst. Ja. Jeg ser jo også begrense vekst av planter eller mennesker? Mennesker, ikke sant? Mennesker, ok. For det for mange mennesker, det tanken, ikke sant? Mhm. Og da jo bra å kontrollere energi, da, og sånn som olje, penger, gass og strøm og sånne ting for å få... Men faen, han Musk, vet du. Ja. Jeg synes det kul, da. Ja. Jeg digger det. Men han sa liksom at folk har misforstått. Det ikke for mye folk, vi har for lite folk. Hvis vi fortsetter å føde I den raten vi gjør nå på verden, så kommer vi til å ha for lite folk til å drive kloden, sa han. Han sa bare, dette bare et mattestykke. Altså, det ikke noe jeg sier sånn, bare regn på det. Hvis ikke vi øker befolkningen her nå, og vi dør, altså, for nå sitter vi bare opp med mette gamleser, ikke sant? Alle skal bare ha en unge, og så skal alle bli 100 år. Ja. Det går ikke sånn. Nei. For da skal du ha mette folk som 65 år, da, som ikke jobber frem til, altså, ja. 30-40 år uten å produsere. Nei, sånn går det ikke. For hvem skal passe på alle så gamlinga? Nei, I Europa så går det ikke opp. Ikke I Japan heller.
befolkningsveksten, men altså jeg synes jo det på en måte er en ansvarlig ting å gjøre, å si hvor mye ressurser har vi, hvor mye folk kan vi være og sånne ting. Mm. Og det er en ansvarlig bra tanke. Mm. Men når alt skjer gjennom løgn, og vi blir fora med så mye løgn, altså da kan ikke jeg være med på det. Nei. Men jeg skrev på Facebook for et par år siden, ok, innvi meg i dette her, hvis ikke så skal jeg kjempe mot det med alle midler. Ja. Fordi jeg ser at det er løgn på løgn på løgn på løgn, og nå er media så ensrettet, så... Så du søppel? altså, de er så ens... Det er politisk styrt. Ja. Altså, det er ikke en konspi-greie, altså. Nei, det er ikke noen konspi-greie. Det er lett å se nå, det er veldig propaganda, og vi skylder på de andre at de... Altså, nå prater jeg om krigen, og sånt. Vi får jo ikke fred her, da. Vi hopper jo rett fra covid til den krigen og en massiv greie med noe fryktgreie hele tiden. Jeg har ikke noe mot dem både i gata her, men altså, den lokale avisen her, da, Hamar Arbeiderblad, liksom. Mm. Og så, bare, ja, så har du ikke tenkt over liksom, navnet, Arbeiderblad. Altså, det Arbeiderpartiet som eier greia, ikke sant? Ja. Ja. Og så mye av de mediene har, så er det politiske partier som sitter da med sterke eierinteresser, ikke sant? For så her var det jo det var for noen år siden eller annet, det var en eller annen krise i noen styre og et eller annet som måtte byttes ut i Arbeiderbladet. Mm. Og så blir liksom ordføreren i Ringsaker kommune kalt inn i krisemøte for å være med å rydde opp. Ja. Ikke sant? Da sitter en ordfører. Og da blir det sånn der, jeg tenkte, hæ? Hva så? For skulle det egentlig ikke vært sånn at media skulle i et absolutt minimum ikke hatt økonomiske tilknytninger til de etablerte nyhetskanalene som skal spre informasjon. For vi får jo ikke ren informasjon hvis det er politisk tilknytning. Nei, altså, jeg synes jo media ble jo kalt den fjerde statsmakt. Ja. Ikke sant? Ja. Og da skal du jo ikke for eksempel drive og demonisere folk som har andre meninger, men heller prøve å passe litt på staten, og hva de driver med, det er egentlig jobben deres. Ja, være bikkjer. Være vaktbikkjer der, og det gjør de ikke lenger i det hele tatt. Nei. Og nå er det jo, nå ser vi jo Steigan for eksempel, som har andre meninger, blir veldig demonisert, og det er litt interessant for det. Men blir du dratt for langt på den siden der, eller at den tråkker over? Kan godt over? Være. Jeg leser ikke alt der, jeg. Jeg har ikke tid til å følge med på så mye august. Jeg har innom disse gjestene, og jeg er mer en sånn all-rounder. Jeg går ikke dypt inn i hver eneste ting, så det er ikke jeg som sitter med detaljene. Jeg er ikke en spesialist. Så jeg prøver heller å skaffe meg det store, litt stort bilde, og så tar jeg ikke alt for god fisk, men... heller tar inn gjester som har spesialisert seg og kan noen ting, og så hører jeg litt på dem, for det er det det handler om. Men du ser jo det forhold til gjestene også, så ser du også på en måte på avspilling og lyttetall og sånne ting, og kommentarer så klart. Hva er det som er liksom, hva er hot om dagen? Hva er det folk er opptatt av? Dem som er litt på andre siden av mainstreamen? Det er naturrett. Naturrett? Ja. Fortell. det er den er litt vanskelig å forklare, ok? Handler det om fiskekort og sånn liksom? Nei, det handler, men litt sånn kort fortalt da, så er det egentlig handler om at du kan si nei hvis du ikke vil være med på noen ting, som for eksempel vaksinepass. Ja. Men for å forklare hva dette er ordentlig, så må du gå så dypt inn i konspi-greiene. Men det handler om samfunnskontrakten du har med staten, personnummeret ditt, og at du har en juridisk fiksjon, og at det levende mennesket er deg. Det er de to tingene det handler om. Ja. Og du har inngått, foreldrene dine inngår en samfunnskontrakt for deg når de skriver under på dåpsattesten din. Okay. Ja, det er den sosiale samfunnskontrakten du har med staten. Registreres i manntallet. Ja, men da er det sånn at det staves med store bokstaver. Så når du får brev, det er egentlig ikke til den levende deg som det egentlig ikke har noen ordentlig myndighet over. Nei. Okay? Nei. Men det er den store bokstavene som er knyttet opp til personnummeret ditt. Ja. Dette er jo registrert på børsen som en verdi.
Og det handler om at Norge, altså historien går sånn som det her, alle land gikk konkurs, og de hadde ikke noe midler å låne på, fordi alle penger kommer inn i system via lån. Ja. Og for å låne, så kan de låne på altså det personnummeret ditt, sier her er et... Staten Norge. Staten Norge kan låne på disse her, og denne personen vil betale så mye skatt, vi kan låne på den verdien da. Ok, så de setter altså pant i og sier at her har vi så mye nye personnummer, disse kommer til å, vi har et utdanningsløp, de kommer til å produsere, så i snitt så kommer hver av dem til å produsere så mye. Da kan de låne penger. Fordi penger kommer inn i... Så du må forstå egentlig mange ting her for å skjønne den der. Og en av greiene er banksystemet, hvordan det fungerer. Ja. Der har jeg sett noen podder, og den er litt skremmende, det banksystemet. Ja, det er det. For der har jeg sett noen podder med noen mennesker som er både godt utdannet og veldig oppegående og respekterte sånn, i verdens øyemed, som kom med noen ganske sånn alarmerende beskjed, altså, som sier at dette, nå driver de og tuller her. Liksom. Ja, jeg kan forklare litt for hvorfor de mener banksystemet er... Du vet, for det første så vil jeg gå litt tilbake i historien og si usury. Usury? Ja, det var en synd i Bibelen, i kristendommen. Ja. Det er å låne bort penger mot renter. Ok, ja. Du vet, også jøder og muslimer, også, det er ikke lov å låne bort penger mot renter. Nei. Problemet, fordi greia er sånn som det her, sånn som det foregår nå, når du låner 100 000, så trykker du opp 100 000 nye, men rentene blir aldri trykt opp. Nei. Det vil si at det mangler jo penger hele tiden. Ok. Ikke sant? Ja. Det kommer 100 000 inn i omløp, men det mangler 20, for du skal betale 120 tilbake. Så det betyr at gjelden øker og øker og øker og øker, ikke sant? Mens det som er av penger i potten, det er for lite. Det er for lite. Så det må lånes hele tiden, derfor så skrudder jo renta helt ned til null, ikke sant? For å stimulere til nye lån for å få det. Og grunnen da ser jeg at hvorfor Norge går, det er fordi det er tilflytning til Norge. Ja. Og da holder leilighetsprisene seg, som folk låner på, ikke sant? Ja. Men nå er jo de så høye, spesielt i sentrale strøk, at det kan ikke gå så mye lenger. Det folk sier nå er at gjeldet er for høy. Det er nødt til å slette det, og det er da de kommer jo inn med disse tankene om ny måte å ta bort all cash. Altså de skal komme med et nytt coinsystem som er, alt er digitalt, og da begynner vi å... For det han er en økonom, jeg så en sånn dokumentar på da. Ja. Nå har jeg ikke sett source og sånne ting, men det var i hvert fall sånn magefølelse min da, at jeg synes han virker veldig fornuftig. Mm. Og så viser den til det fiat-pengesystemet i andre land som har krasjet ditt og datt og styrer oss selv. Mm. For hvis jeg forstod det rett da, så var det vel president Nixon i august 1971 som gikk vekk fra gullstandarden, altså at penger, altså sedler og mynten, var knyttet opp imot gull landet hadde. Ja. Og så etter Vietnamkrigen og brukte mye penger, og så var det litt ut av balanse, så begynte da liksom England, Frankrike og andre land å ta gull ut av The Federal Bank fra USA, for de følte at nå er penger vårt utrygge her. Mm. Og så for at det da ikke skulle knekke, så gjorde han en unntakstilstand, og så sa han for en kortvarig periode, så går jeg til et annet system, sånn at penger ikke er knyttet opp imot gullet, men statsobligasjoner og så videre, eller lånebevis da. Mm. Og så har det aldri blitt borte. Men det han der økonomen sa da, var at dette systemet der, Ponzi game kalte han det, det funker helt snus, helt konge, for det er en pyramide. Mm. Men du er helt avhengig av å få ferske lån inn i bånd hele tiden. Ja, ja. Den dagen de låna stopper opp, så stopper penger til så først. Så knekker hele den pyramiden, ja, det gjør det, og så sitter dem som sitter i øverste blokken, dem tar ut hele tiden og kjøper seg inn, så dem kommer greit ut av det, men så kommer du og jeg som arbeider til å blø da. Altså Great Depression i USA og så videre, som var i 1920 eller hva det var, ikke sant? Jeg er jo såpass gammel at jeg husker jo forrige gang når banka gikk konkurs her i Norge, og nå er jo den bankgarantien er jo ganske lav nå også, så hvis du har penger, mye penger i banken, så bare skreller det med deg når banken går konkurs. Da blir pengene dine borte? Jeg tror det er 1 million som er du får lov å beholde. Så har du 10 mil på kontoen? Du blir borte hvis banken går konkurs, ja. Sær? Mm. Så, vet folk det når de putter penger inn i banken? Jeg tror det er en sånn, jeg vet ikke om folk husker så langt tilbake, men jeg vet ikke. Ja, men tenker folk det når de lager en sparekonto? Tenker de det at, liksom at jeg har 10 millioner i den banken der, men jeg er bare forsikret for en av dem? Nei, så er det jo det. Det er ikke lov å ta ut penger heller, egentlig. Du får jo ikke tatt ut 1 million kroner av banken. Det er ikke snakk om. Nei, det blir vanskelig. Nei, det er sånn begrensninger på tid, så det er jævlig vanskelig nå. Så...
Ja, for du har gjort det mer, altså jeg tror du tar ut mer enn 50 000 kontant i banken, så blir du rapportert til Økokrim. Ja, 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 så du får ikke ut heller ikke sånn, så er det jo nesten ikke bankfilialer heller. Men det som var den gangen du banket i konkurs, var jo at Aftenposten, du husker den store, altså, den, ja, ja, ja. Var full av tvangsaksjoner. Ja. Men folk fikk jo ikke lån. Senere kan det. Så folk fikk jo ikke lån, ikke sant? Nei. Så det gikk jo fire rons på Bislett for 170 000. Ikke sant? Så jeg satt jo på en sånn tvangsaksjon. Jeg angrer jo som en hund nå på at jeg ikke kjøpte det da, ikke sant? Jeg hadde jo penger da. Så det er helt vilt. Så det der, når folk skriver under på en sånn kjøpskontrakt nå, og kjøper et leilighet til 4, 5, 6 millioner, eller hva de gjør da, så kan de risikere å sitte igjen med gjelda, og at leiligheten blir skrivet ned til en jævlig lav verdi. Men vet du, la oss si, hvis jeg låner, ja, 5 millioner på å kjøpe meg leilighet, hus, et eller annet. Mm. Og så kommer det liksom, blir det fiat-penger, det crumble, det bare banka konker alt sammen, vi må rese til dritten. Ja. Mister jeg da? Ja, det, hva skjer rent teknisk? Blir jeg kastet ut? Eller får, altså, må jeg betale penger til den norske stat? Eller hva? Jeg vet ikke, men forrige gang så beholdt jo gjelda. Altså folk satt jo igjen med gjelda, ikke sant? Og leiligheten gikk for en slikk og ingenting. Det som skjer når det er sånn som dette her, at folk slutter å låne. Så dem som måtte selge for 400 000, dem kunne ha hjelp på to? Ikke sant. Så du sitter med gjelda. Du er jo ansvarlig når du skriver under på den gjelda. Ja. Så det der, jeg har jo trodd at dette skulle skje lenge, men, for det skjedde jo noe i 2008 i USA, ikke sant? Da, men her i Norge så holdt det seg, for det, folk tror på Norge. Ja. Vi bruker jo ikke noe av oljepenger her, men det er tilflytning til landet, for det landet går bra. Og det er den tilflytningen som gjør at leilighetsprisene holder seg, egentlig, og at det kommer nye lån inn i at økonomien går. Så du trenger ikke å bruke noen oljepenger her. Hørte du noe prat på, jeg så et eller annet på nyheten, at det hadde vært en presentær superdipp på børsen, verdensbørsen, hadde bare gått ned med 10%, 4% eller noe. Ja. Og så ser man at det var antagelig som feit tommel, bare at noen hadde trykket feil eller et eller annet, så ble det rettet inn den samme dagen. Men plutselig ble det en sånn dropp på verdensbørsen. Var du som sa det? Det var, folk trodde det var han Jack Ma og det der Alibaba? Nei, jeg har ikke sett det. Nei, det var det. Alibaba. For det var en som, Alibaba, det der nettstedet, det der selge. Ja, ja, så, ja. Det er en som heter Jack Ma, ikke sant, så var det en i... Den kineseren? Ja, så var det en kinese med samme navn som hadde blitt arrestert for korrupsjon. Og bap, som sank børsen, så jeg. Nei! Jo, og da sank, jeg tror, aksjene, ja, da sank aksjene på Alibaba med 14-16% med en gang. Så tenkte jeg det hvis noen hadde, tenk hvis noen visste, hadde planlagt det. Ja, men tenk hvis noen hadde bare sånn den tanken. Tenk hvor lite det er, hvis du kan tjene opp og ned på børsen sånn. Ja, ja, altså, men tenk at for, altså, hvis jeg forstod det rett da, nå prater jeg ut av ræva som vanlig. Det var, liksom, var 3-4% eller noe sånn verdensbørsen hadde ramlet, liksom, og det hadde skjedd noe. Mm. Sånn veldig svimming, som folk bare panikker, ikke sant? Mm. Men hvis en kineser blir arrestert, som heter det samme som en, og så kan børsen krakke. Selv om det har vært han da, som har vært arrestert på at han er ekte. Mm. Ikke sant? Jack Ma, og så kan det påvirke verdensøkonomien? At en eller annen som driver nettbutikk, det er sykt, ass. Det sitter altså folk hele tiden og følger med. Selvkjøp, sånn på øyeblikket. Altså, dette er jo... Dette har jeg ikke tenkt meg lært meg. Det har vært fett å bare søtte og tjene penger på dette. Ja, da tror jeg må sitte oppe hele natten. Kunne du og jeg bare kjørt rundt med dyre biler og vært så kule da, ikke sant? Altså, det må jo være tøff å investere mye penger og sånn. Jeg kjenner noen som driver med og sitter oppe og har hele natta og driver med dette. Jeg tror det var en jævla teft og en sånn overblikk over hverdag. Så må du tørre å tape litt da. Du må jo tørre å satse litt annerledes enn andre for å tjene penger på dette. Mm. Ikke sant? Du må jo være litt annerledes enn andre. Mm. Hvis du føler du flytter etter det samme, så blir det for lite. Men så den heite poteten, altså det er da på en måte den verdensøkonomien da. Lån, verdien av penger. Her er det mange som er redde for. Den gangen det skjedde forrige gang i Norge, når banka gikk konkurs og det der, da var jo pengesystemet helt likt igjen når det begynte opp igjen, og staten gikk inn og redda banken, og så startet det opp igjen, det samme. Mm-hmm. Det folk er redde for nå er at det kommer noe helt annet. Ok. Og jeg vet ikke hva det er. Nei. Men ikke sant, sånn Klaus Schwab, som er liksom lederen i World Economy foran, sier... Nei, det er han som har bildet på Facebook. Folk er ikke særlig glad i han, tror jeg. Nei, men det, altså, jeg begynner jo å se, for han ser jo ut som en slags superskurk fra Supermannen, ikke sant? Så han har sånn der romfartsdrakt og prater, sånn tysk dialekt. Er det? Nei, det er så tegneserie, det blir så... Er kokos?
Altså, og så sier de jo ting, ikke sant, som altså, han rådgiveren, han sa rar, han sier sånne ting som det bare er går, er sant, eller er det bare for å få oss helt i... Ja, hva sier de liksom da? Så du kan døtte ting under huden og kontrollere og hijacke menneskeheten, og da bare... Prater vi om vaksiner her? Hva prater vi om her da? Og dette kommer rett fra munnen til de som har liksom... De sier det rett ut liksom? De sier det rett ut, og da begynner jeg å lure på, er det bare for å få oss enda mer redde eller ut og demonstrere og krangle med hverandre om disse vaksiner? Hva er det for noe egentlig? Jeg hørte han Bill Gates, han, igjen, ikke referere, men det var etter at han sa, da, også, det var ikke, man skal klippe litt foran bak, men han sa i hvert fall rene ord, at liksom at den var veldig positiv det at den kunne forandre gen eller DNA til barn. Det synes han var overreit. Så tenkte jeg bare, hæ? Hvorfor sier altså, de sånne ting egentlig? Altså, hvorfor skal vi forandre det? Altså, vi skal ikke forandre DNA til unga våre. Nei, altså, det er så skummelt når de folka sier sånn. DNA er liksom eksistensgrunnlaget vårt. Det er meg og deg, og det gjør at ja. Vi alle er forskjellige. Vi skal ikke begynne å... Altså, hvis vi, ja, men sier de... Altså, du må jo regne med at... Vi vet jo hvordan, folk er, og la oss si sånne konspifolk da, er, sånn som meg og sånn. Altså, vi tar jo dette til oss, og de må jo være bevisst når de sier sånne ting. Jeg kan ikke skjønne hvorfor de sier sånne ting, hvis det ikke skal være for... Ja, enten så er det sant, eller så er det for å få mer splitt i befolkningen. Og, altså, hvis det er sånn at de trenger å forandre verden, da, helt totalt, så trenger de masse folk ut i gaten å demonstrere. Mm. Mot alt som foregår, og så hvis det er en sånn internasjonal overordnet styre de vil ha, ja. For det ser vi, alt som smaker av nasjonalisme og sånn, det er veldig fy-fy. Ja, det kan ikke være glad i landet ditt. Nei, altså du ser... Det er nesten så cancel 17. mai liksom. Ja, du ser ledere, ikke sant, som Trump og Putin og han sjefen i Polen og Ungarn, som er litt sånn litt nasjonalistiske, da. De er veldig, de får veldig, ja, de får veldig. Så jo, vi har jo sett nasjonalister før, da, som har vært usunn oppførsel. Ja, men hva er egentlig nasjonalisme? Du, fordi, er den ene som gjester at den Rogan hørte om dere prate på et eller annet, og så sa han bare, altså, vi alle vet, liksom, vi alle har lest historien om Genghis Khan og alle warlorda rundt da, tidligere. Ja, Og så bare, er det sånn at vi liksom tror at de sjelen ikke eksisterer mer? Så tror vi at bare, altså, er politikere våre bare blitt hyggelige? Altså, vi har jo sett det i historien, at det er maktsjukte folk som er villige til å gå til veldig lange lengder for å samle, altså ta over hele greia. Dette har vi sett flere ganger, og det er en Adolf, altså, vi har sett masse. Og så sitter folk rundt og tror at det ikke eksisterer sånne mennesker rundt. Det gjør jo det. De folk har jo ikke blitt borte de siste 100 årene. Nei, altså, jeg tenkte hele tiden at løsningen på, altså hvis menneskeheten skal komme seg lengst mulig, og utvikle seg best mulig, for jeg har jo et håp om at, jeg har en tro på at mennesket kan bli noe mye mer enn det der i dag, da. Fremtidsmennesket. Og på hvilken måte da? Å utvikle oss flere egenskaper, litt mer bevissthetsnivå. Blir greier liksom? Altså, nå sitter vi med en liten altså, for å få til noe så må du samarbeide med andre med forskjellige egenskaper egentlig. For vi sitter med få egenskaper selv og er kanskje lite bevisst når med en gang følelsesnivået vårt stiger litt så blir vi veldig, gjør vi veldig dumme ting da. Og mange er ikke så veldig interessert i å innrømme disse tingene etterpå og prøve å finne ut hva er jeg gjorde jeg noe gærent, kanskje et forhold eller overalt da. Så hvis vi kan se for oss et fremtidsmenneske med litt flere, masse mer egenskaper inni en og samme person, og et bevissthetsnivå som ikke lar seg styre av følelsene sånn at du ikke gjør så mange dumme ting. Da. Ja, rett og slett et bedre eksemplar av de som lever i dag, har jeg tro på kommer til å skje. Ja, og det løses ikke med en skip eller gjøre om det nå, men det løses med kommunikasjon og, ja, løses, og lære. Ja, det løses med erfaringer, og jeg tror at hver generasjon som kommer etter oss er en litt oppgradering da, ikke sant, så jeg har håp om at menneskeheten, og da hvis det er det som er sannheten da er det omgjøret å gi dette litt tid sånn at det er nok ressurser og tid her på jorda så vi ikke, ikke sant så den tanken der da
Vet du hva Musk sa rundt dette? Var det noen som spørte han bare, ja, du som driver med alt mulig, hvorfor bruker du ikke tiden din på liksom å, eller, å gjøre som folk kan bli eldre da? Altså øke alderdommen. Nå sier han, jeg har en tendens til at, at folk ikke forandrer meningen før de har dødd. Så jeg tenker at det greit at vi har litt utskiftelse. Så, ja, ja, og, så han tenkte at hvis de, de folkene som styrer nå blir bare enda eldre, ja, så vil ikke det gangen jorda. Ja, det er jeg helt enig i. Altså, hvis du ikke er villig til å utvikle deg og er stagnert og sånne ting, så er du egentlig ferdig. Ja. Ja, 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 men, ja. Og da er det kanskje naturlig da, at, ja, ja, at det er i ja, genene ja, våre. Mm. Ja, og det var det jeg skulle si. Så jeg tror det er innebygd i alle mennesker at vi skal bli en verden, et styre, en, at vi går mot det uansett. Og jeg ser ikke, men det skjer jo med bare krig, faenskap og løgner og ting og tang, og da kan det være jævlig vanskelig å bli med på det. En av de tingene som er litt, sånn litt vrient, jeg vet ikke om det er det jeg prater med telefonen da, men forhold til det på en måte, vi alle er på en måte stjernestøv, men altså, vi er veldig, både du og jeg er veldig, veldig ubetydelige i det store. Altså, vi ser, liksom, ser jorda i et perspektiv på 10 000 år, da. Så hvem er Dag Thomas, hvem er, vi er ingenting, ikke sant? Men jeg tror liksom at jorda, eller menneskeheten da, vil utvikle seg veldig tregt hvis ikke vi alle erkjenner at på en måte mine følelser, altså for livet mitt betyr mest for meg så klart, ikke sant? Så skjer det et eller annet her nå, hvis jeg knekker et tå nå, så er det alt, ikke sant? Men inntil at jeg på en måte klarer å trekke meg litt tilbake igjen, og så tenker jeg på at jeg er bare en bitte, bitte liten støvbrikke av et univers, og så skal vi på en måte spille litt sammen. Men hver gang jeg da på en måte overdramatiserer det som er i livet mitt, så får det meg til å gjøre ekstreme handlinger som går utover andre. Så på en måte det å klare å gå litt tilbake og se at, at vi er bare, altså om noen år så er vi borte og glemt, vi har rotten av energien vår, så har gått videre. Men vi tar oss så jævlig høytidlig, så vi går inn i konflikt, vi går inn i sånne kjernesaker, om det er politikk eller ditt, altså med nebb og klør, og så tror jeg mye av det er basert på hva jeg føler og ønsker å oppnå selv, og ikke hva jeg ønsker å oppnå for menneskeheten. Du vet, noen ganger kan man få energi når du driver med noe. Ja. Ikke sant? Ja, ja. Få bra energi på det. Ja. Da har du fått tak i noe som du kan drive med, som hjelper menneskeheten til et eller annet. Da har du finnet et tomrom som er et eller annet som du kan drive med. Ok, ja. Og hva er det viktigste livet for deg? Det sitter en jente der. Ja, ikke sant? Ikke sant? Barna. Ja. Hvorfor er det det? For det er det som er fremtiden til menneskeheten. Vi, så det er naturlig å tenke. Ja, det er helt naturlig dette her. Og noen ganger så har du ikke noe energi, ikke sant? Du driver med ting i livet ditt som ikke er noe meningsfylt. Ja, ikke sant? Men da trenger du, og du også er litt sånn som meg, da mister du hele gnisten. Yes. Og derfor så liker vi denne podcasten her, for det er litt grann, du får fram noen forskjellige meninger. Vi har ikke meningen at vi skal gå mot den ensrett av meningen allerede nå, for vi er ikke ferdig utviklet, og vi trenger masse forskjellige meninger for å bli erfaringer og meninger. Hør nå, jeg mener at alle mennesker er en del av en enhet som er menneskeheten. Ja, okay? Ja. Alle og, er en del av energien. Alle er en, det er en eneste ting, og den er under utvikling. Ja. Ok, så folk hele tiden tenker på at det er jeg som skal utvikle meg, det skal du også, men det er meningen med livet, er det sluttproduktet mennesket som kommer, det jeg tror, som jeg kan tro blir noe veldig, kan bli noe veldig bra. Mora mi sier jo dette her, at altså, så, hvis jeg måtte hatt noen gjester inn, at det er ting jeg engasjer, så jeg bruker hun og ventler jeg prater med, jeg er veldig klok til å ha med, og så sier jeg, men bare slapp av, for jeg tror at ved et eller annet tidspunkt, så er det nok mennesker som tenker den samme positive tanken, og da vil jeg skape en energi, og så vil vi forandre oss. Ja, altså, det kan sitte folk og lage trøbbel og jævles, men før eller senere, så er det mange nok av oss som har lyst til at barna våre, barnebarna, alt skal gå bra, og det skaper en energi i seg selv, mener hun da, som kommer til å gjøre at vi i menneskeheten kan utvikle oss, men hele tiden underveis så har vi sånne Adolf eller ditt som på en måte prøver å sette en blokk på det, eller at vi skal alle inn i en sånn verden. Så, altså, det er en levende organisme hele greia, ser du? Ja. Gå frem og tilbake bølger sånn. Ja. Det er spennende å prøve å prate litt om hva egentlig livet er, og hva er menneskeheten, og hva er målet, hvor skal vi hen, og hvor kommer vi fra? Tror du på livet etter døden? Nei, jeg tror ikke på livet etter døden. Jeg tror vi er en del av en hel ting. Så jeg tror alle mine erfaringer og hele mitt liv, vi er koblet. Hvis du ser på en maver, ja, okay, så er ikke maveren en.
Nei. Da hadde ikke han gått i angrep på undersiden av skosålet min, altså. Nei. La døren. Ja. Men maurtua er en ting. Ja. Samme mener jeg menneskeheten også er. Okay? Mm. Så alle dine erfaringer, alt det, det går opp på en, vi har en felles bevissthet. Ja, iCloud. Og, ja, ja, det har vi. Så vi kan koble oss på hverandre. Ja. Hvis... Og det der skjer et sted mellom våken og søvn, at du kommer litt inn i en sånn greie hvor du kan koble deg litt lettere på den greia, hente ned info, tanker som tenkt, tanker som skrevet ned, eller ting som du kan koble deg på, så vi har et annet nett også. Men handler det om at hvis du ikke åpen i sinnet ditt, da, og villig til å ta de samtalene vi har nå og tenke de tankene, så det vanskeligere å koble, altså skal du koble deg på en ekstern energi da. Jeg tror vi det ubevisst også, men jeg tror ikke, altså alle mennesker på jorda har sin egen oppgave da, sin egen erfaring i øret, og alle disse erfaringene blir samlet og lagret på en måte sånn at det hele menneskeheten som ute og erfarer en ting. Men det var en av sånne helt sjukt bra komponister som skrev som mesterstykkene, som musikere bare, det helt sjukt. Han skrev noe, liksom, 8, 9, 12 år eller etter annet. Hvor får du det fra? Ja, altså, og da sier folk, er det en hjernefeil som gjorde at den skrev liksom et mesterstykke, eller var det noe som var nedarvet i den, altså var det energien ned? Altså, og alle disse store kunstnere sier at ja, det var en vanvittig flott maler du laget. Nei, jeg har ikke laget det. Altså, det kom til meg, og så bare, det var der. Ja. Det var ikke fantasien, men altså, jeg hadde en visjon. Du kobler deg på noe. Man kobler på en sånn greie, skjønner du? Det det som man kobler seg på en greie. Det det jeg tror. Men tror du at du blir gjenfødt igjen? Altså, hvor? Nei, det tror jeg ikke. Nei? Det tror jeg ikke helt av det. Jeg vet det mange som tror det, men jeg tror det en sånn jeg-tanke. Ja, ego-tanke. Jeg er viktig. Jeg har levd før. Jeg skal leve. Jeg er en gammel sjel og alt det der. Ja. Det ikke det handler om. Nei? Det vi. Det vi. Det menneskeheten. Mm. Og du en del av det, og alle erfaringene dine blir lagret. De viktige. Ja. Tankene du tenker viktige. Vad du gjør viktig også, for det påvirker alle. Jeg skal si en ting. Vi pratet litt i går med en sånn coach, og da pratet vi litt om energi som du har. Og det jo sånn at redd tiltrekker seg, sint, ikke sant, og disse tingene her. Ah. Og det sånn, hun pratet hele tiden om at hun tiltrakk seg samme type mennesker hele tiden. Mm. Men med en gang hun skiftet energi, og det litt vanskelig. Det ikke bare, altså det ikke noe fake inni her, du må rydde inni deg. Du må stå i din egen trygghet og din egen sannhet. Du må finne ut hva som løgn i livet ditt. Det mange ting du trenger å gjøre for å stå i en sånn ren energi, men når du gjør det, så preller alt annet unna. Og det som interessant da, det at energien til de rundt deg forandrer seg også. Ja. Så med å forandre seg selv, så kan du forandre de i omgangsretten din, som også forandrer litt energi, som dette kan spre seg. Ja. Så alltid løsningen på forandre verden ligger egentlig inni hos deg. Mm. Og hos deg, hos alle. Ja, hos alle. Ja, for hvis du gjør det på en mer sånn, litt mindre spirituell forklaring, da, så jeg merker jo det når jeg har podcast. Var det spirituelt det? Nei, det er jo litt mer. Det er litt logisk også. Ja, jo, men det litt meningen med livet. Ja. Men jeg opplever jo det, at når jeg har en samtale med deg, så får jeg får en energi av deg, og så tuner jeg inn på den, og så får det meg til å tenke litt annerledes, ditt og datt styr og stel. Mm. Det ofte derfor at når jeg ringer deg, da, så kan jeg rote på kål og kål på hodet mitt, eller tenke på ting, eller grubler, og så kan jeg ringe, og så får jeg en annen type litt energi fra deg, og så ser jeg det på en annen måte, og så slipper det litt taket. Men også kan jeg ha folk som på en måte er depressive, eller ditt, altså jeg får forskjellige folk rundt meg, og det skaper forskjellig energi hos meg fortløpende. Klart det gjør det. Fordi vi så koblet på hverandre. Da stopper du jo ikke bare ved bordet her, vet du. Nei, det gjør ikke det. Det er veldig spennende. Nå har jeg jo drivet med podcast litt, og jeg ser at forskjellige samtaler har... Folk spør hvor lenge varer det her? Jeg sier, det vet ikke jeg. Energien bestemmer det. Energien bestemmer det. En samtale er også noe magisk for det. Jeg har jo vært borte på den forrige jobben min, for eksempel, når jeg skulle begynne å prate om litt sånne ting som banksystem og de tingene der. Og jeg ser bare at det dør i øya på han, og jeg klarer ikke å snakke. Jeg klarer ikke å få den energien som jeg trenger for å snakke. Nei, for du får ikke feeden eller ute tilbake, du får ikke feedbacken, du får ikke sammenhengen tilbake. Det som er når du gir oppmerksomheten til et menneske, så får den energi. Mm. Og det er litt sånn spesielt når vi sitter sånn i en samtale, og det som mangler egentlig i samfunnet i dag, det er samtaler. Ja. Fordi vi sitter alltid
med TV-en foran oss. Vi sitter med telefon foran oss. Vi sitter. Jeg måtte ha broren min på en podcast for å få en ordentlig samtale. Antageligvis var det en av de bedre samtalene jeg har hatt med. Det er ganske fett. Det er den beste samtalen jeg har hatt med. Ja, det beste. Ferdig. Boom. Det er ikke snakk om noe annet. Nei, nei. Så det er noe. Dessuten når vi sitter her nå, så er det også en tredje energi som inne I bildet. Ja. Der det blir tatt opp. Ja. Det blir registrert. Det blir registrert. Og det er også en ekstra energi som blir tilført samtalen. Så det ikke alle som, jeg tror egentlig de som ikke får til samtalen på en podcast, de som tenker litt for mye på det. Mm-hmm. Ja, ja, for det, for jeg jo sånn som interesserer meg I alt mulig sånn rart, men ja. For, hvordan skal du ha en samtale? Du har jo noen tommelfingerregler da, så, okay. som skal være greit sikkert. Men så det sånn der, hvis jeg på en måte gjør for mye research på deg, så forhåndsdømmer jeg deg før du kommer inn. Så, men samtidig, hvis jeg ikke gjør noe, så det litt frekt at jeg ikke tar meg tid til å I hvert fall, finne ut hva det heter omtrent. Ikke sant? Så det en, det er ikke en ticket-latskap. Og så, mange, og så har jeg hørt mange som, ja, men du må gjøre, altså, podcasten må ikke være mer enn en time, det bør være en halvtime, altså, den for lang eller ditt eller annet. Og da sier jeg liksom at folk som hører på mener det, eller ser ja, ja, ja. Og der mange som har forskjellige meninger og det er bra men så satt jeg og hørte på så jeg har alltid sagt liksom at nei, jeg har aldri en klokke foran meg altså jeg bare prøver å finne et naturlig tidspunkt der jeg føler at energien I samtalen på en måte brukt opp da og så gir vi oss da Men så satt jeg og hørte på noen sånne der, som har fått sånn Medal of Honor, noen gamle krigsveteraner fra 2. verdenskrig og sånne ting. Og så tenkte jeg, fader, åh, kult det har vært å ha fått liksom noe av den historien om 70-tallet på dem, men det for sent, de karra der jo død nå, ikke sant? Men da han som hadde dette greiene, hadde masse sånne folk da, som hadde sine erfaringer, og så bare, ok, now we only have 15 minutes left. Og så, for da hadde han laget et sånn form og farge som skulle være 45 minutter, og så sitter du, og deler historia om at liksom tida kameraet dine ble sprengt. Og så det I stedet for å fokusere på energien, det han fokuserte på var at han hadde laget et rammeverk rundt det. Forstyrrende. Han skulle bare latt dem bare få lov til å... Det så forstyrrende, August, så alt det du driver og tenker på forhånd, altså det gjelder alle ting. Ja. Alle ting I hele livet ditt. Hvis du gruer deg, du gleder deg, når du overtenker en ting, så forstyrrer det selve opplevelsen, for det stemmer aldri. Ja, ikke sant? Og det det samme med en podcast også. Ja, ja. Og dette sikkert noe av gjestene, de tenker seg sånn og sånn og sånn, og det blir forstyrrende I samtalen, for det stemmer ikke. Det som skal etterpå kan du tenke på hva det der var. Ikke foran, hva det? Hva det som skal skje? Ikke tenk på det. Sånn livet også. Ja, ja. Fordi dette forstyrrer, og det har noe med fordommer å gjøre, det har noe med alle disse ting, det skal man ikke ha, for man må være helt 100% her og nå I en samtale. Da er det greit. Og etterpå, for da følger du med 100% også, ikke noe skur, ingenting, og etterpå kan du tenke, ok, det var det, ja. Sånn var det. Ja. Fordi du har følt med 100%. Altså, ikke noe før. Det skal ikke være et mediamanus rundt en podcast, for hele podcasten skal være en samtale, den skal falle seg naturlig. Men det også, som jeg tror folk som ikke har vært med podcast før, da, ikke klar å... Det skjønner jeg godt. Det med å ha de headsetene vi har her nå. Det liker ikke så godt det. Jeg synes det helt sheriff. For når jeg har, nå har jeg stemma mi inne her, jeg har stemma di inne der, så havner jeg I, nå har jeg Dag Thomas og August Bobla, så har jeg ikke telefonen min her, jeg har ingenting der. Så når du sier noe, så har du 100% av mitt fokus til å høre etter, plukke med meg erfaringer, stille spørsmål videre. Okay. Men hvis jeg da hadde hatt et manus, og så hadde du sett på det, for nå skal jeg stille spørsmål om det etterpå, så hadde jeg sluttet å lytte til deg, ikke sant? Og så blir det ikke en samtale. Nei, og du gir meg heller ikke den oppmerksomheten som jeg trenger for å få den inspirasjonen jeg trenger for å snakke. That's it. For det altså, når du går på scenen, de som går på scenen og har oppmerksomheten fra mange, mange tilskuere, den energien, den helt voldsom. Og du kan få, så det det jeg mener man må gi. Det derfor jeg ikke kunne snakke med han som ikke ga meg noe oppmerksomhet. Jeg klarte ikke å snakke. Man må få oppmerksomheten fra andre folk for å klare. Det noe magisk med en samtale, skjønner du? Ikke sant? Det noe rart. Jeg hadde et sånt der, jeg hadde noen sånne foredrag til. Altså, jeg hadde et foredrag da, og så kanskje det var 20 stykker eller noe som satt I rommet. Og så litt sånn forhold til med få livet videre, litt sånn motivasjonsaktig. Og så var det 19, sier jeg at det var det, som på en måte hadde blikkontakt, de følte meg, synes, og de gledet seg til å komme, altså de syntes det var interessant, de hadde sikkert, ok. Og så hadde jeg en person der, som var totalt vinsel, hadde ikke lyst til å være der. Ødelegger det. Fy fader, altså.
men jeg fikk jobba med det etterpå. Mm. Men da den energien, for når jeg sto der og skulle fortelle og liksom være liksom, så litt inne, kan ødelegge. Så bare så, så jeg blikket fra henne. Ja. Og så bare sånn kikke ut av vinduet og bare gjespe og bare, fy faen for en dork, ikke sant? Så, jeg fikk den energien. Ja, ja. Og så bare kjente jeg at jeg bare hele alt jeg skulle på en måte gi, crumble. Og så bare husker jeg at jeg hadde sett dette på YouTube, og så bare slutt å se på det mennesket. Bare fest øyet til de andre. Ja. Bare la dem bare fade ut i bakgrunnen. Ja. Ikke la dem ta energien din. For du har jo oppmerksomheten fra mange andre. Ja, men, og så begynner jeg å fokusere på én. Ja. Og sånn er det. Sånn er det sikkert med deg også. Hvis du får, du kan få liksom 100 positive kommentarer. Ja, du, jeg hopper over det, men jeg blir litt, det mange som sier, du skravler for mye alltid. Jeg prøver å unnskylde meg med det, og kanskje blir jeg litt bedre på det etter hvert. Jeg er jo veldig ivrig, ikke sant? Ja, det er kult, det er det som er greia det. Altså, det er jo det som, på en måte, den energien som har fått meg til å drive med det her. Men jeg har en ivrig energi på det, jeg føler at det er noe bra greie her vi trenger å få fra andre. Altså, jeg... Ja, men der har vi en sånn, det er en tvega kniv, eller sikkert enda flere også, Egger. Men det å ha en podcast er ikke et intervju. Det er en samtale du og jeg har nå, og så er det frivillig å lytte til det. Ja. Men eneste som jeg har bare tenkt på, for jeg også skravler for mye, sånn som nå avbrøt jeg deg for å skravle det jeg skravler nå. Mm. Men da må vi kanskje etterpå tenke på, hvorfor måtte jeg prate der? Var det for å fremheve meg selv? Altså var det egoet mitt som drev droget meg nå, for at jeg skal være litt kul, eller at jeg har lyst til å si et eller annet kult om meg selv? Mm. Eller sa jeg det for at jeg ønsket å føre samtalen inn i etterhånd som er enda mer interessant? Og det er to forskjellige ting. Mm. Og jeg har ikke, jeg orker ikke å se på så mye på det etterpå. Jeg er litt redd for at jeg skal bli litt for selvbevisst da, og ha det som en sånn skurrende tanke bak helt. Så jeg har ikke kommet så langt i prosessen at jeg helt skjønner hva dette er enn når jeg har prøvd å lage noe taktikk på det eller noen ting. Jeg bare skravler og lar det bare stå til, og så tenker jeg at det er hjemme hos meg selv, ok? Det er på soverommet til mutteren og fatteren hjemme hos meg selv, hvor jeg har invitert en fyr som jeg sitter og skravler på. Det er frivillig å se på, ok? Ja. Og hvis det er et eller annet du føler at gjesten ikke kommer frem med, så ring en selv da vel, og hør. Ja. Ikke sant? Det er det jeg har gjort. Ja. Så vanskelig er det ikke. Så jeg feier unna litt sånn kritikk på den måten, men altså, de har litt rett også. Ja. Men er det ikke rart for jeg synes det er jævla klitsomt å sitte og høre på meg. Men er det ikke, jævla rart, Dr. Thomas, at du kan få, du kan få 20 positive kommentarer, og så kan jeg føle at de kommentarer jeg får er ikke så lett for meg å bygge energi og selvtillit på det. Altså, det gjør liksom ikke at jeg får lyst til å stå opp en time før om morgenen, selv om jeg kanskje burde gjort det. Men gi meg en negativ, så tar jeg meg en uke. Ja. Altså den biter seg for oss, akkurat sånn de reseptorene ja, de mine. Det. Når du sier noe åt meg som er negativt, da jeg bare mater på, jeg spiser opp. Det er sier feil, noe positivt, altså. Så er det sånn, nei, det var ikke så mye det, da. Og så skal jeg liksom ikke ta den rosen, da, ikke sant? Nei, for det er liksom, jeg er redd for at jeg skal høy på meg selv og si, ikke sant? Svarer du på kommentarer og sånn? Prøver. Jeg gjør ikke det lenger. Gjør ikke det? Nei. Så jeg er jo full jobb. Hvorfor det ikke? Jeg vet ikke. Det blir for mye. Og så er jeg ikke så god til å skrive, jeg bruker for lang tid på det. Ja, det er det jeg har prøvd. Jeg bruker for lang tid på det, August. Jeg slutter å kommentere på Facebook og sånt, for jeg ser det krangling og alt det greiene. Ja, det er krangling, trenger du ikke være med på. Nei. Men jeg er jo dyslekt, altså jeg skriver jo, jeg kan skravle, men jeg er ikke noe god på å skrive. Det kommer ikke sånn. Nei. Men hvis jeg får en positiv melding, så det kan sikkert skje at det har gått en glipp, men hvis folk tar seg bryderi med å bruke energi på å skrive til en hyggelig til meg, så liker jeg å anerkjenne det og si takk for det. For det tenker jeg liksom, det er et minimum fra meg da. Og hvis det har vært perioder som er veldig travelt, eller at det blir mye meldinger, så har jeg prøvd, selv om jeg ikke klarer det, men tanken er da at da får jeg finne et klokkeslett på dagen, at mellom klokka 7:30 eller 7:08, så går jeg gjennom dem. Det er riktig egentlig. Du vet, jeg har jo sånn privat konto på Facebook, eller sånn, det går ikke an å sende meg bursdag, liksom, for eksempel. Nei. Så jeg får alt på Messenger. Ja.
Og da tar jeg meg tida til å takke hver eneste en, og jeg skriver ikke det samme gang hver gang. Nei, jeg har jo, ser, når jeg bursdag også. Jeg jo høflig sånn sett, men akkurat når det gjelder podcasten, så har jeg en sånn der greie, jeg vil ikke se på dette på, jeg orker ikke å høre noe særlig på det. Jeg bare dytter ut, og så lar jeg det bare være der. Ja, ja. Jeg er enig på en måte, og det med sånn, jeg har jo bursdag i dag, og da får jeg noen bursdaghiltner på, for jeg har en åpen sånn Facebook-profil, den der August Nore-profilen der, og da tar jeg meg tid. Du tar deg tid? Ja, ja, uten tvil, for jeg setter pris på at noen har gøddet å tenke på lille meg. Selv om du tar et par timer. Ja, det får bare gå. Ja. For den respekten, altså, og jeg setter veldig, veldig pris på at folk... noen på en måte mener det veldig oppriktig, noen gjør det av ren høflighet, noen gjør det av utmatt, men at noen gidder å ta seg tid til å tenke på meg. Og det er hyggelig også, ikke sant? Ja, det er veldig, veldig trivelig. Men hvor var vi igjen? Det var på kommentarer og sånne ting, og så tilbakemeldinger. Og jeg er veldig enig, for du kan bli gæren hvis du på en måte skal stupe inn i alle samtaler. Men samtidig så... I den der selvutviklingen du pratet på da, så føler jeg også at jeg må holde litt øye med det, for det er faktisk min, når jeg får inn en gjest her da, så er det på en måte, akkurat nå så er det da min oppgave å sørge for at du får sagt det du mener på best mulig måte, som dem som da velger å lytte på det her, får mest ut av deg da, det beste ut av deg, og da vet jeg at der har jeg mye å lære. Og der gjør jeg mye feil. Jeg har ikke tenkt den tanken enda. Jeg har ikke kommet så langt. Du, er jo mange, du har jo drevet deg lenge nå. Ja. Og så har du hatt år pause. Da får du litt tid til å tenke. Da får du litt avstand på det. Kanskje du skjønner litt mer av det. Jeg tror ikke at jeg skjønner noe mer. Men jeg har jo lært jævla mye av deg underveis. Vi har jo sparret mye over telefonen også. Jeg vet ikke. Jeg gjør jo dette veldig mye sånn ubevisst. Da. Ja, og det er vel nesten kanskje litt riktig også. Men samtidig så føler jeg at når du har fått den gaven da, å møte så mye interessante mennesker, og få lov, sant, og du har en mikrofon, og du har noen lyttere, så du er i en posisjon som kan være med å dele et eller annet som er positivt, så skylder jeg liksom den energien jeg har fått til å drive med dette her, at jeg i hvert fall, jeg vet at jeg blir ikke Joe Rogan over natta, men jeg skylder i hvert fall dem som hører på, at jeg prøver å bli litt bedre. Ja, men det her med, jeg er helt enig med deg, men jeg har som sagt ikke kommet så langt inn i den prosessen med å tenke så mye over henne. Det har skjedd så fort alt sammen, synes jeg. Så det handler mye om hva som skjer i livet ditt ellers. Hva har du av energi? For det koster jo litt dette her av en du bruker. Jeg vet ikke hvor mange tid. Du bruker noen tid på dette her. Altså. Men klart du gainer jo jævlig mye på det. Møter mye folk. Jeg møter mye folk. Det er jo en berikelse. Livet mitt har jo forandret meg helt, helt etter at jeg begynte med det her. Er det den største ting som har skjedd i livet ditt i sånn personlig utvikling? Det er det første gang jeg har klart å få til noe fra tanke til å realisere det helt alene. Tøft. Jeg har aldri klart det før. Så det i seg selv gir jo klart en bra selvtillit. Og så... Er dette veldig selvutviklende? Altså du får appelle litt fra hver eneste gjest. Det gjør man jo når man sitter i en samtale, ikke sant? Og det er jo ofte folk du ser kan noe, ikke sant? Som du har invitert. Og de kan noe som ikke du kan. Alle hjerner utvikler seg litt forskjellig, men ofte har de satt seg inn i et område hvor du kanskje kan være innom og spare, fordi du vet litt om det, så du klarer å snakke, men... De kan jo mye mer, så du får et litt dypere innblikk i den tingen, så det er jo et selvutviklingsgreie, så du får dem hjem til deg, ikke sant, og prater med deg, altså det er helt voldsomt. Det er ganske fett hvis du har et menneske som har brukt 10.000 av timer på å bli jækla god på et fag, og så tar den seg tid til å komme og snakke med deg, så kan du stille spørsmål, og så kan du bare cherrypicke utifra alt arbeidet hvor du har plukket essensen, nektaren. Og da må jeg nesten bare, og det deler man jo litt med andre folk også, ikke sant? Men det er jo min nysgjerrighet, og jeg tenker hvis jeg klarer å få stilt min nysgjerrighet og få sånn og sånn og sånn, så kanskje noen andre kan også dra noe nytte av det. Jeg tenker ikke så mye mer over det. Det er jo litt av det rare med det å drive et sånn audio-medium, eller sånn sitte og prate sånn som det er, er at jeg har fått en del tilbakemeldinger på at det har vært folk som har søttet og lyttet til en gjest jeg har hatt i podden,
Mm. Og så sier de, og det blir sagt et eller annet i den podden, mm. så var de på et eksakt sted selv i livet. Sånn veivalg eller skille, eller hadde en tøff periode. Mm. Og så ble det sagt noen styrkende ord som gjorde en forskjell for dem. Mm. Altså de trengte å høre det akkurat da. Mm. Akkurat på den dagen når de hadde den følelsen, så trengte de å høre det. Og så kom de et hakk videre. Og derav så føler jeg liksom at jeg har et lite ansvar Mm. I å prøve å utvikle meg selv da. Men sånn, jeg har ikke opplevd sånne ting selv at du får svar på noe du lurer på for et eller annet rart sted at det absolutt skulle være rart at du hørte akkurat det der og det sånn. Men det rare er at jeg er da en del av det da, ikke sant? Så, og hvis jeg er en del av det du sier etter noe så tar jeg en gjest det er litt rart du, denne tiden jeg har drivet litt sånn har jo blitt de covid-greiene altså, det ble for meg helt Så jeg ser jo at jeg har hatt en virkning i det norske miljøet her. Jeg ser det. Det har noen jeg har... Jeg føler at hver gang jeg... Eller ofte kan skje da, i hvert fall at når du tar inn en gjest, så får den gjesten litt ekstra oppmerksomhet. Og noen av disse gjestene har jo tatt helt av. Ja. Og det akkurat som du gir en gjest litt ekstra kraft da. Ja, du er med... Er med å gi ekstra kraft til den personen, den personen, den personen. Så du ser at det har hatt en virkning alt i alt. Det er kult. Så det er litt sånn spesielt. Jeg vet bare, jeg ble kjent med Barbro. Ja. Og du gav den gjennom deg. Mm. Barbro Pølsen. Flott dame. Mm. Jeg ble veldig glad i. Mm. Ja, hun er tøffing. Og så er jeg blitt glad i henne som mennesk. Jeg har sett det veldig pris på henne, så vi er litt velkommen. Jeg vet at hun har blitt venner. Ja. Men etter den podden jeg hadde med henne, så fikk jeg noen tilbakemeldinger fra folk. Noen sånne ordentlig lange greier. Og da var det blant annet liksom noen som, en dame som, hun hadde også hatt masse spørsmål. Var på en måte om det er jobb eller familiesituasjon der du ikke kunne rette de spørsmålene hun følte seg veldig ensom, veldig usikker men utifra den energien og styrken Barbro hadde med å prate rundt det så følte hun at tryggere. Jeg er ikke alene det er ikke jeg som dripper å bli gæren alene her nå det er flere som har sagt hei, hva skjer? Så dette er den energien det er jo derfor den podcasten her har tatt litt av sånn fort for jeg koblet meg på den energien for de folka som ikke ble hørt, ikke ble sett, ikke fikk lov å bli sensurert her og der og tenke hva er det som skjer her? Dette her skal vi bli låst inn, skal vi ikke si noen ting? Får ikke lov å si noe? Får ikke lov å tenke snart? Får ikke lov å tenke? Shit, vet du, får ikke tenke? Altså det var jo så aggressivt på førsten der, så folk som prøvde å si noe ble kalt de verste ting. Okay? Og folk ble uvunnet med sin egen familie, og jeg skjønner ikke at det kan gå... Jeg fatter ikke at jeg kan la sånt ødelegge Er ikke familie viktigere enn disse tingene så, ja, det er veldig rart at det blir så sterke meninger ja, men det var det, altså, og jeg var liksom der jeg fikk jo mye sterk altså, jeg hadde det selv også jeg valgte jo å ikke ta den sprøyta fikk kjølskrev og det gikk bra alt sammen så var det greit det og så var det jo en jeg pratet med sånn, som var litt sur på meg da for at jeg ikke hadde på en måte vært med på den dugnaden. Mm. Og så jeg liksom ikke helt forhold at du kan ta når du smitter. Altså, samme. Men så sier han, ja, du tok den enkle løsningen i august. Du tok den enkle løsningen, du. Det er ikke noe enkelt. Og så sa jeg bare, hæ? Dette må jo faktisk være det motsatte, å være enkelt. Og faktisk, si å stå og si, i at og si det. Jeg føler at jeg ikke trenger det. Det var ikke noe enkel løsning, det. Og du kan få lov til å trakassere meg. Det er ikke en enkel løsning. Nei. En enkel løsning er bare å skli rett inn på kontoret og ta den. Ja, det er enkelt. For noen, ikke tenke. Ja, men for noen. Men det var noen som er veldig skeptiske til vaksiner, da. Men greia med den dugnaden var jo at dette ikke skulle smitte videre. Og det viser at det var bare tull. Det var bare tull. For på slutten her så sier de at nei, det har vi aldri sagt. Det med smitte, det har vi aldri... Det var bare for å forhindre alvorlig sykdom. Det er det som er greia nå. Så, og jeg er ikke noen motstander av altså, vaksina i sin helhet, men hvis det er en ting som popper opp på bordet her, så jeg ser at det er... noen som gainer veldig godt av økonomisk og jeg får da argumentasjoner som jeg ser er løgn du må ta den ja, og så hvis jeg da ser med, liksom, i første argumentasjonsrekka for at jeg skal på en måte følge den veien så plukker jeg en og annen løgn og så vet jeg og da tenker jeg, ok nå, dette her anser jeg altså, magefølelsen min
er at jeg kommer til å overleve at det kommer til å gå bra. Mm. Så nå bare setter jeg meg rolig ned, og så puster jeg litt, og så venter jeg litt. Mm. Men kan godt nå at jeg forandrer syn om et år. Mm. Men akkurat der og da, så tenkte jeg at dette ble litt for pushy. Alt for pushy? Ja, og da tenkte jeg, nei, nå vil jeg ikke. Da... Jeg liker ikke å bli dyttet av ute. Jeg vil ikke. Hvis du prøver å dytte på meg, det går ikke. Du vil jo ikke det. Nei, ingen vil det. Nei, jeg skulle ikke tro det. Veldig få. Ja. Men det ganske, ganske frakt da, når du får med liksom, en halv nasjon eller hva det til å kjefte på deg og kjefte og dytte, ikke sant? Det blir ganske voldsomt. Ja, det blir ganske voldsomt for mange. Det mange som har fått sparken og sånt, vet du. Ja, jeg vet det var voldsomt. Jeg har ikke merket noen ting til noe av det, for det fordi jeg opererer i et helt annet miljø. Ja, ja, ja. Jeg søplekjører, så det ikke noe... Det ikke noen som... Det ikke redd bakterier, du? Nei, altså, der mye bakterier. Ja, altså, så bakterier. Er det han der sjefen, så jeg begynner å prate om vaksiner, da kjefter jeg på han. Ja, så jeg er jo i motstandsbevegelsen. Du kan ikke drive og prate om det til meg. Så det helt innenfor. Så, ja, det litt andre folk. Dessuten er det veldig mye utlendinger og sånn der også. De er jo i utgangspunktet mer skeptiske enn oss. Østeuropæere og sånne ting. Ja, men de har jo vært tråkket på av myndighetene før, så dem er jo... skeptisk by default. Ja, de har jo sett at vi kan ikke tro på hva de sier. Nei, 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 det har vi sett før. Hallo, folkens. Ikke sant? De er mer skeptiske til myndigheter. Ja. Nei, for det er liksom sånn her, sånn her sa han i Rogan Grell, som altså, liksom, har folk trodd at sånne Genghis Khan, Napoleoner og sånne, at de ikke eksisterer mer, sånne typer sjeler, liksom? Skal vi ikke stille spørsmål når myndighetspersoner sier at mars den retningen? Jeg mener at folk med makt må passes på. Ja, takk. Amen. Ja, media. Ja, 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 ja. Og når det detter ut. Mm. Men nå har jeg hatt en podcast her, et par podcaster her, som sier at vi har jo tre statsmakter. Media er liksom kalt den fjerde statsmakt, ok? Ok. Så vi fjerde, har, ja. Så det er egentlig ikke en statsmakt, men det er liksom blitt kalt det da, på en måte. Så da har vi regjering og storting og høyesterett. Ja. Mm, så sa han det at hvis vi hadde hatt en flertallsregjering da, da er jo Stortinget og regjering en statsmakt. Okay, ja, mm, men de skal være uavhengige av hverandre. Og så er det høyesterett. Ja. Som nå ser vi at hvis du har anlegges mot barnevernssaker, altså mot staten, så er det veldig vanskelig å vinne fram. Og, er det statistikk på det? Liksom? Ja, så det er veldig vanskelig. Okay? Staten, det er vanskelig å vinne en sak mot dem. Mm. Så... hadde jeg inn en lege og kirurg her nå som anmeldte Tore Løye i høyesterett for riksrett. Oi. Og mener at ansettelsen av henne var altså politisert, at det gikk etter partiboka når de ansette henne. Det er jo krise hvis det er sånn. Og da prater vi om, da har vi ikke en uavhengig høyesterett eller en retts... Nei, en trussel mot demokrati. Hvis det er tilfelle, så er det en trussel mot demokrati. Hvis det er de tre statsmaktene ikke er uavhengige av hverandre, for det skal de være. Ja. Og media skal være uavhengige av dem igjen. Og det vet jeg de ikke. Her, men nå ser vi at det blir en ting, og da har jeg lært et nytt ord. Jeg har ikke skjønt hva det betyr, for det er fascisme, faktisk. Okay. Mussolini, tenker jeg da. Ja, da tenker du, men det har noe med den bunten, med den kornbunten som er en enhet. Ja, som fuglenek, liksom. Ja, som er, da blir det en, og det er ikke lov å ha andre meninger. Vi skal ha samme mening, alle sammen. Ja, alle strå må gå samme retning. Ja, altså, samme retning, sånn at det blir styrke. Ja. Men vi har jo, det er jo ikke sånn, vi skal jo være balanse her med tre statsmakter og en fjerde statsmakter, så vi skal passe på hverandre at det ikke går gærent. Så da er det, vi går mot, altså jeg har jo aldri skjønt disse uttrykket, nazisme og fascisme, jeg bare, hva er det du prater om? Det er så drittlei det ordet da, nazi, altså jeg blir helt super. Jeg tenkte jeg skulle begynne å innføre noe nytt, og så si, når det er fint vær for eksempel, fy faen. Nazi vær ute. Oi da. Som et bra ting. Ja, ja, for da har det blitt slengt ut, altså. Og spesielt når du er, hvis du ikke tar vaksine, så er du nazi. Det er, har du påstått det? Ja, ja, ja. Ja. Alle demonstrasjonene, ikke sant, er nazier også. Oh, ja. Fordi du ser kanskje en mann der som er et eller annet, og så er jeg, okay, den nazi-gjengen. Ja, det er ikke drit i det, og det var jo det han... Husker du da polisen drev og om de arresterte eller bortviste folk i rullestol og gamle mennesker til 17. mai tog, liksom? Under nedstegningstida? Jeg var der. Det er krise, ass! Jeg er sånn som det her. Så er det helt likt. Altså, vi har akkurat samme forkjølelseviruset ute nå. Mm. Og om to dager så samles vi og bare hurra og eter is. Men for to år siden eller et eller annet, så kunne bare politi gå inn.
Du, det jo sånn at jeg jo litt skrudd motsatt August, så... Fått med det. Så når det ble hytteforbud, ja. Da tenkte jeg veldig lenge siden jeg har vært på hytta nå. Ja, det var hytteforbud da, ja. Ja, og da, da dro jeg, ikke sant? Og jeg jo aldri dress på 7. mai og nede, så går det 7. mai-tog. Men i fjor var jeg der. Da var det der. På plass. Da kom jeg. Da kom du. Ikke lov, nei. Ok, ja. Det skal vi se. Det skal vi se. Jeg angrer jo som... Jeg var jo litt feig da. Jeg tørte ikke å legge ut på Facebook den gangen jeg var på hytta. Og det angrer jeg litt på at jeg ikke tørte. Men jeg var faktisk litt grann feig. Altså, den gangen var jeg helt på begynnelsen, ikke? Ja, men du føler jo på det. Det du redd for liksom at du nå bare... At nå går jeg mot strømmen bare for å være tverr. Og så viser at du tar skikkelig feil, liksom. Altså, for du, uansett da, selv om du føler deg trygg under deg, så er du, når du får så massivt prest, så er du... Jeg smugglet ut dynene, August. Det er masse podder tidligere her, tidligere i denne perioden vi har vært her nå, som ikke jeg har tørt å kjøre, og som du har tørt å kjøre da. Ja, ja. Så du har vært tøff der. Men jeg har søttet litt rolig på sidelinja. Ja, det skjønner jeg godt, for det er mange som ikke ville komme på grunn av det, altså. Er det, ja? Ja, mange gjester som bare, nei, der vil jeg ikke assosieres med det helt tatt. Nei, ikke sant? Nei. Men nå... Er det ikke så farlig å prate om covid eller vaksiner eller sånn? Nei. Nå er det liksom glemt litt, så nå kan vi ta... Nå er det ikke det så farlig. Nå er det hvis du støtter eller prøver å forstå hvorfor Russland gikk inn i Ukraina. Ja. Nå skal... Hvis du forstår det, nei, da vil de ikke komme igjen. Nei. For da er du putinist og alt mulig. Men der har vi pratet om i telefon tidligere også, med Charles, soldaten som har vært en del. Ja. Så han sier liksom... Altså, men hver statsmark går du inn, skal du finne masse elementer og ditt og datt, og feil og korrupsjon. Mm. Feil finner vi hos alle. Mm. Vi finner i Ukraina, vi finner i Russland, vi finner i Norge, Sverige, Danmark, og så vi finner overalt. Mm. Men en ting sånn er svart-hvit, at Russland har ikke en dritt i Ukraina å gjøre. Samme hvor god grunn de har. De kan komme med sanksjoner, komme med ditt, komme med datt, men de har ikke en dritt med å gjøre annemannsland. Så hvis vi bygger opp det norske forsvaret, og setter opp noen raketter og ordner og styr, så har ikke Sverige noe med det, for Sverige er ikke Norge. Nei, og Norge er et fritt land, og vi gjør hva faen vi vil. Jeg skjønner det, men... Men noen kan gi faen og kjøpe presser av oss. La oss si at, du vet, NATO er... Den ble jo lagd som en forsvarsallianse mot Sovjetunionen. Men det har ikke noe å si, for de har ikke laget det inn i Sovjet. Nei, men når du begynner å ryste opp på grensa da, nærmere og nærmere. Ja, men det er, nei, så lenge det er over grensa, så har ikke du lov til å skyte. Men du skjønner at det er en trussel når du begynner å sette opp atomvåpen og sånn mot, på, rett opp til grensa der, så er jo det... Jeg kan ha en forståelse for at det blir følelser, men hvis vi skal leve nå i 2022, så kan ikke du gå til krig hvis følelsene dine ikke er riktig. Så lenge ikke jeg har gått over på din jord. Altså, jeg har ikke lov til å invandere ditt hus. Nei. Selv om du sitter og mener noe helt annet enn meg i podcasten uten navn, så er ikke det sånn. Nei, altså, nå føler jeg at han har kommet nærmere og nærmere mine gjester. Så nå går jeg til krig, faktisk. Nå skal jeg inn i huset. Altså. Det er ikke greit. Da får jeg bruke det verbale. Jeg får gi sanksjoner. Altså, det er ikke det jeg prater om heller, egentlig. Det jeg prater om å prøve å forstå det som har skjedd. Ja, men det... Og samtidig, krig er ikke... Er ikke greit. Nei, for jeg er så redd for når vi i den der debatten der da, med forståelse ditt og datt og fram, så går vi glipp av de gode gamle offere som har vært i hver krig. Og det er kvinner og barn, og det er eldre som ikke klarer å forsvare seg. Det går alltid utover dem. Hvis du og jeg er herreførere, det går ikke utover oss. Men, vi får bruse av stolthet og rane oss til, men det er dem vi tråkker på veien. Mm. Og det er der vi skal ha fokus. Mm. Men August, igjen så ser jeg media er alt for skrudd mot Putin, og det er masse løgner i vestlige medier mot det her. Helt sikkert. Så igjen så prøver jeg å balansere det her litt. Ja, jeg ser det. Så det er ikke noe annet enn det. Nei. Jeg har ikke så satt meg så jævlig inn i det, men la oss ta den fabrikken i Azovstal nå. Ja, der hvor de sitter disse folk av 2000 soldater og en del sivile mennesker, ja, og ikke kommer ut, ja, som de ikke vilger å gå så veldig hardt inn i. Vi får jo kjeft, altså vi, når vi leser i vestlige media, så får vi kjefteren på russere, slipp ut de sivile. Mm. De slapp ut 80 sivile nå, gjett hvor de dro.
rett i Donbass. Det var russiskspråklige sivile. Så det ikke... Det men ikke, altså, men det, kan jo være, det kan jo likevel gjerne være russisk propaganda som andre propaganda. Altså, dette sto i vestlige media. Ja, ok. Ja. Dette sto i vestlige media. Men hvor men det er det informasjon som kom? Altså, nei, nei, dette er 100% korrekt. Så det, du kan tenke deg selv. I en sånn situasjon, da, så om du kommer fra det media, eller det media, eller det media, så blir jeg egentlig bare forvirret, men de skulle men bare gi faen og slippe bomber. Dette er et veldig viktig poeng, for det vi får inntrykk av at de sivile der inne er i Russland som ikke slipper ut, men det egentlig russisktalende ukrainere som hører til i den Donbass. Det kan jo være så enkelt at de må kjøpslå, så vi hadde av 1000 eller hva det så er det 80 stykker som egentlig er russere, hvis vi slipper dem, så slipper de å være her, for de skaper dårlig stevning. Det kan jo være så enkelt. Så det liksom måten det blir tatt opp på. Men jeg synes bare... Men krig i seg selv, jeg blir bare så skuffet over verden. Når vi har hatt så, altså hvis du går inn på Wikipedia altså, og googler, eller altså Wikipedia er verdenskriger, altså det kommer data på data, altså de siste 2, 3, 4, 500 årene, da vi har drevet på. Det eneste vi ikke lærer av historien er historien. Vi gjør det igjen, altså. Og hvem er det egentlig som vil krig? Er det folk, eller? Jeg har ikke lyst til å starte ikke krig. Ikke jeg. Hvem faen er det? Det er sånne napoleoner som faktisk popper opp. Det er noen grishuer. Men jeg mistenker at vi mannfolk er hardt belastet der, for vi er faen noen klovner, altså. Vi er verre, hæ? Er vi det? Ja, det er noe stolthet og noe dritt der, altså. Ja, vi skal liksom dere tøffe oss, da. Faen, jeg har slet med det hele livet selv, dere tøffer meg, prøver å avtøffe meg, altså det er så fort at dere skal tøffe seg, ikke sant? Det ligger i oss, det ligger i naturen, vet du. Ja. Ja, hvem pisser lengst, hvem hopper lengst, og hvem slår hardest? Jeg ser liksom, jeg har vært borte fra treninga litt og sånn, og tenker jeg har vondt, ikke sant? Jeg har skader i skulderen og sånn, men likevel så må jeg trene hardere. Hvem faen, det er så flert. Hva er dette for noe? Det er noe greier. Ja, så jeg tror den følelsen der har Putin, bare at han har et helt annet verktøy rundt seg, ikke sant? Så det blir så jækla dramatisk. Eller Donald Trump, eller altså, hvem nå enn skal være, da, uten å gå... Altså, jeg tror det er bare sånn der, en eller annen sånn manndomsgreie som bare kåler til. Da vet nå om krigen, hva faen var det for noe? Ja, men det er litt dumt å sette Putin, for jeg tror at det har vært en propaganda i russisk media om å kanskje redde disse russisktalende folka i Donbass, da, som har vært en sånn greie. Så det er et krav fra det russiske, ikke sant, litt sånn, så det, ja, si at det er Putin med her eller Putin. Ja, men jeg tror ikke det er russiske folk som har lyst til å bråke. Jeg tror ikke når de gikk inn i Vietnamkrigen, så var det ikke gjennomsnittsborgeren i USA som ønsket å dra på Ares i verden og offre sønna sine inn i en jungel full av moskito, ikke sant? Der var jo også Sovjet involvert i Vietnam, ikke sant? Og du tar våpen der. Ja, men det var jo ikke de sovjetiske folket som hadde lyst til å reise ned til Vietnam da. Nei. Det sitter jo noen generaler, noen kålehuer da, ikke sant? Du og jeg har ikke lyst til å starte en krig. Vi har bare lyst til å prate og bli enige om ting. Ikke sant? Men hva skjer da hvis vi hadde fått en jævla makt? Hadde det gått i huet på oss, ikke sant? Og hvis ikke vi på en måte hadde møtt så... Den rare propagandaen som var da, ikke sant? Med Sovjet og USA og demokrati og den kommunismen. Kina, altså, nei, drit i den greia der, August. Ja, men jeg tror vi kan være enige med at det er ikke folket som vil. Men når du kommer rette maktpersoner... På for hver sin tue da, hvor noe enn den tue er da, så øler det opp under, og så har du den følelsen at du må liksom være litt sterkere på gymmet, selv om du har litt vondt, så skal du liksom dytte litt hardere, men bare at dem sitter i en annen som maktposisjon, så når dem skal tøffe seg, så er det ikke også å løfte 5 kilo mer i benken, ikke sant? Det er bare måke noen tengser og drakk etter. Det er så dumt. Kunne ikke lært snart da? Jeg tror... Det er jo det jeg har kanskje et håp om at fremtidsmennesket en eller annen gang blir litt bedre enn det som er nå, ikke sant? Der tror jeg er tilbake på den energien. Når nok mennesker tenker noe positivt, til slutt så slipper ikke seg grisunga til. Så trenger vi, jeg tror vi trenger det som vi kaller for det onde eller skumle i verden for å få en motbølge mot det, altså, for å utvikle oss. Ja. Så jeg tror disse tingene henger litt sammen. Jeg tror ikke, hvis ikke så hadde vi bare slappet av og ikke hatt noe utvikling. Tatt en banan. Tatt en banan. Men du, jeg har lyst på litt juicy greier. Da gi meg noe ordentlig heftig konspegreier. Unger som blir hengt opp i råttet. Du sitter jo med Intel her. Kom igjen da. Oh my god, nei. Jeg er litt CIA. Nå skal jeg ha ut greiene dine her nå. Hva er det som skjer? Hva er det som tar av, synes du? For det innmellom sånn...
Nei, altså det du prater om nå med de barna og de greiene, det var noe sånn QAnon-greie som var under, du vet, det tok helt av under valgkampanjen i USA. Ok. Og der brukte de så enkelt som det her, at demokraterne, de sa, dere rasister, og republikanerne svarte da med at dere pedofile. Ok. Perfekt. Ikke sant? Du så jo det de så, se på Biden her, han klemmer litt på den ungen. Og så dro de det der litt videre, veldig langt videre inn i konspiverden. Og dro det så langt som at de sa det er noe som heter adrenokrom. Okay. Adrenokrom, det er egentlig fra en film, ok? Ok. og det er da, altså, nei, det var helt vilt for det, men altså, det var en sånn ekstrem variant av ja. Dere er pedofile. Mm. For det kommer jo ut masse filmer om pedofili i Hollywood og pedofili med her og der, og det er et reelt problem. Ja, det er jo, altså, den, du, hva er det her for noe? Ja, folk er syke, altså. Hva, ikke sant? Det her er, det blir brukt også, for la oss si en gjeng da, hvor du inkriminerer deg selv med å gjøre drap for eksempel, eller et eller annet ulovlig for å komme inn i sirkelen. Okay. Hva har jeg den for å være med en legen og sånt? Ja, for hvis ikke så kan jeg ikke stole på deg. Ok, ja, og sånn er det. Så har jeg lest litt i boka til Erling Folkvord om korrupsjonen i Oslo politiet, som heter Det var ikke bare Erik Jensen. Og da ser vi altså at politimesteren og disse folkene, de gjør noen sånn halvsmå ulovlige ting. Ok? Ja. Og hvis det er flere av den helt innerste kirken som gjør det her, så jeg ser liksom at ting rotner litt på rot da. Dårlige holdninger. Ja, men altså da kommer du ikke inn. Ukultur. Da kommer du ikke inn da, før du gjør et eller annet sånn, skjønner du? Og vi ser det nå i regjering og storting, ikke sant? At disse politikerne er veldig lett å... Du har klådd på en unge, ikke sant? Eller du har gjort et eller annet med noen reiseregninger, eller et eller annet med noen boligutgifter, eller... Så sitter det noen bak da, vet du, og noterer ned dette her. Kontroll. Kontroll, ikke sant? Så hvis du ikke følger manuskriptet, så blir du tatt ut. Så, og da kan du tenke deg at pedofili og sånne ting, det er den ytterste form for selvmord hvis det skal komme ut. Ja, det er toppen av nasthet. Ikke sant? Ja. Så at det blir brukt, det så vi jo på han der... Epstein? Ja, ikke sant? Som, det var en syk sak. Ikke sant? Og der er det jo sexgreier, og med unge jenter også, ikke sant? Ja. Så når du har gjort noe så dumt som det der, er det klart at folk har tak på deg, ikke sant? Hvor ganger hadde Bill Clinton vært i flymen? Ja, så der er det, så du ser det er noen greier der allerede, og dette ble spinnig så veldig på da, at det gikk til slutt ut at de sa, hvor er alle barna som er savnet i USA? Det er mange barn som er borte, ikke sant? Ja. Og så de henger i tunneller, og det er adrenokrom da, som er beslektet med adrenalin. Ja. Det er sånn at det får jo bli, du blir redd, ikke sant, i blodet ditt. Okay. Ikke sant, du utskiller adrenalin, adrenokrom. Okay, la oss si at det er det samme da. Så de skremte disse barna, og hang dem opp, og tok ut av blodet, og så tok de og fikk ut adrenokrom av det, og over på flasker, og delte ut til alle i Hollywood, og så begynte de å se på hun her, hun har ikke fått adrenokromen sin, og hun er veldig sliten, og da så vi bildet av hun uten sminke og sånne greier. Ikke nok med det, men alle i demokraterne også. Så dette her var liksom, dette her var, altså jeg tenkte, det var et skikkelig greie som varte et par måneder. Men tror du det at det er sånn media outlet som starter og så de historiene og legger ut noe som beviser det? Det er ikke media outlet. Det er noe som bare gjør for at folk skal bite på det og se som tullinger. Ja. Dette er for å diskreditere folk. Fordi at, tror du det er noen som skaper situasjonen i håpet med at du og jeg skal ta den, og så løper går du med fakkeren, og så er podda våres ferdig etterpå? AI tror nesten skreddeskyr en eller annen sånn konspi-variant til hver eneste person. AI, altså automatiske... Ja. Du bare lokker deg inn i en sånn greie, og så får du en sånn kontakt, og så tror du på det, og så er 90% av det du sier er jævlig spot on, og så har du de 10-15% som gjør at folk kan ikke relatere til det. Det ødelegger jo hele... Det ødelegger hele greia. Og det ser jeg med flere folk da. Ja, så hopper du på en sånn, så knekker det deg som poddvert da. Ja, så er du helt on point med mange, mange ting, så du kunne blitt litt skikkelig farlig. Mm. Og så biter du på en sånn og tror på det. Også fordi folk er litt naive og godtroende og sånn, ikke sant? Ja.
Ja, for du begynner å dykke ned i ting, så leter du ting. Åh, se hva jeg fant, se hva jeg fant. Åh, gold nugget. Ja, ikke sant? Ja, så du kanskje litt grønn, og så har du plutselig begynt å se ondskap i verden for første gang. For det mye ondskap og mye fanskap, ikke sant? Hva kriger? Hva dette for noe? Hva det for noe? Og løgner og sånne ting begynner å grave, og så blir du, fy faen det sånn? Alle er satanister og pedofile, ikke sant? Så det bare myndighetene du må høre på. Fy faen. Nei, så det litt sånn i den Cosby-verdenen, og du må holde tunga rett i munnen her, for det vi vet jo ikke hva som er sant, vi prøver jo egentlig bare å gjette litt, ja. Og regne litt og tenke litt, og det veldig spennende. Ja. Jeg har alltid hatt sansen for det, jeg liker det veldig godt, men det gjelder å holde tunga rett i munnen, men jeg mener kanskje at... hvorfor jeg tror podcastet for eksempel er et bra medium, for det folk ser etter noe som er ekte, okay? Ja, ja. Og alt på TV er fake på en eller annen måte, ja. Filmer er fake, folk leser ikke folk, og det, altså, alt er fake, det er manuskripter, ja, ja, ja. Det er oppsett, det er ting du ikke kan spørre om, det er sånn, politikere går jo ut med helt ferdig hva de skal si, ikke sant? Det ikke noe, det ikke noe spontant der. Nei, altså de har jo partiprogrammet sitt, de kan heller ikke gå ut over, ikke sant? Nei. Og han som leser opp fra nyheten, han sitter jo og leser opp, det ikke ordet hans, nei. Så det fake. Men når du snakker med en stemme, du hører når folk snakker ekte. Og når folk hører den stemmen, så blir det nysgjerrig. Og det skjer på podcast. Okay? For det her snakker vi om det vi mener. Da. Det ikke sikkert at det sant. Nei. Det vi påstår ikke at det sant det. Nei, men da hører folk at det en slags sannhetsenergi, det du sier. Og folk vil ha sannheten. Sannheten har en egen energi, mener jeg. Selv om, og da... må du prøve å styre inn i konspiverden med å prøve hele tiden å være mest mulig sann med deg selv, prøve å snakke sant, prøve å styre mot det som kjennes sant ut for deg. Så du kan ikke bite på alt mulig. Nei. Det blir sånn, du må være rolig. Apropos han Rogan igjen, som på en måte er kanskje den største i verden på det der. Ja. De prøvde å knekke han der, ikke sant? De klippet ut noen greier og tok ting og konsept. Ikke sant? Dette skjedde i 2022, ja. Før det var han veldig forsiktig, men da tok han inn et par sånne vaksinefolk, og da ville de knekke han. Ja. Og det som skjedde var, altså, han lever bare litt av det nå, og så ser han at jeg fikk 9 millioner nye følgere etter dette. Ja. Ikke sant? Så han blomstret bare enda bedre. Ja. Men altså, poenget sånn at du kan si hva du vil at folk, men dem som hører på at det her nå da. Mm. Sånn at hvis jeg hadde vært skripta, hvis jeg har vært bias, så klarer jeg ikke å sitte i 2-3 timer nei. Uten at du leser det. Nei. Ikke sant? For et eller annet dritt sier du. Ja, et eller annet feil sier du. Ja, et eller annet feil kommer du til å si, og det er det som er ærligheten, ikke sant? Så i stedet for at du har medium der du og jeg kommer med et budskap på 5 minutter, bom, ferdig, da kan vi ha skriptet, vi kan øve det. Ja. Sånn at folk vet at jeg ikke bullshit, for hvis du hører på meg 2 timer, jeg klarer ikke å være skriptet bullshit i 2 timer i strekk. Jeg kommer til å slippe opp. Du kommer til å kjenne at her mangler vi det sannhetsserumet, ikke sant? Så er det veldig lett å klippe ut det og bare se på angerningen av hva han sier. Da. Hvis de vil. Hvis du blir stor nok, så hvis du bare hypp og knekker deg. Ja, og det har jeg følt i drama med politikere. Jeg har ikke noe sånn å peke direkte på nå, men sånn tidligere da, med politikere som har vært på tur opp i Norge og sånne ting, så har jeg liksom noen, og jeg driver jo med markedsføring, og lager filmer og klipper sammen sånne ting, Og så jeg veldig sånn var på, jeg ser hva folk, altså med hva musikk du legger på, hvilken type tekst du legger på, lyssetting, kameravinkler, for alt dette har en mening, det gir en følelse. Ja. Og noen ganger så bare, ok, klarer dere ikke å finne ett normalt bilde av han eller henne liksom? Og så ser du den andre saken, den journalisten liker, der er det fint, lyset, positivt bilde, smil, og så tar jeg bildet av deg, der du akkurat kommer ut med søppelbøtta og har fått en skuring av kjæringen, så bruker de det bildet på det. Alt dette gir inntrykk, og det blir så fake. Og da kan vi prate om å ta ansvar. Når det gjelder media, de burde ta ansvar, ikke vi som sitter her. Jeg sier, som du sa i sted, at du føler et ansvar for ditten og datten. Men hva med de? Hvor er ansvaret deres? Hvor er ansvaret deres? De påvirker så veldig. Når du snakker om det med å prate uskripta, da, så var jo Trump den eneste politikeren som pratet uskripta. Ja, bomba han jo litt på innmellom. Men ikke sant? Og det var jo så lett å pelle fra og vise fram hvor gæren han var. Altså, det er ganske lett å klippe. Det er forstått han Biden om dagen nå. For, altså, ja, det er skripta. Ja. Bare at han klarer ikke. Han klarer ingenting annet. Men altså, klart, jeg skjønner jo det at det er en eller annen side som sitter og klipper han i en retning også, men jagger gjør de det lett for dem å klippe inn da. Men hvorfor kjører de fram en sånn figur?
jo senil konfusio. Ja, men hvorfor? Jeg vet ikke. Er det for at vi helt totalt skal miste tilliten til alt av politikere? Er det for at de skal komme inn senere og si at... Er det bare tilfellighet at du har drevet seg ut? Tenk hvis media... Dårlig dag på jobb, dytte han foran. Ja, altså, de visste jo dette her. De visste han var jo allerede... Altså, for dem, hvis dere går inn på YouTube, da, så klart folk, det bias. Altså, folk har, der har du andre mennesker som sitter og klipper og titter. Mm. Men det du kan bare klippe domskap so far ved et eller annet tidspunkt. Så hvis han snakker i 20 sekunder uavbrutt, Og alt bare røl så kan godt han sa noe glupt foran og bak altså, men allikevel så står det i 20 sekunder der og han styrer Når du tenker på, så du som driver med media selv hvor viktig det å liksom legge på riktig musikk og lydsetting og viktige bilder når du kjører ut med amerikanske presidenten så jo det jo selvfølgelig valgt ut hva de vil så da kan du begynne å lure på hvorfor fremstiller de en politiker sånn som det amerikanske presidenten Til å begynne så fremstilte de som klokker en Nei, altså under valgkampen, valgkampen så kommer Biden ganske fint fram. Jeg synes, det var masse rart der også. Ja, men jeg synes Trump fikk i hvert fall kjørt den valgkampen. Ja, men altså, jeg tror dette et gradvis svekkelse av politikere og politikere, fordi hvis de vil ha inn en internasjonal styring, altså en internasjonal overstyring av en verden, one world government, ja, men vi går mot det. De vil ha det. De vil ha det. Da det veldig bra å diskreditere politikere til det har gått så langt at media bare snur og se på hva de har gjort. Hva har de gjort? Og vi bare... Vi vil ikke ha dem, nei, jeg har en annen løsning her Mye bedre løsning okay. Og så knekker de økonomien vår også For det vi på vei til å skje Ja, og så legger vi skylda på politikere der Ja, og så sier vi, men det kan vi også fikse Ja Med borgerlønn Men da blir du avhengig av staten Det er kommunisme Ja, men det vel kanskje det der, jeg vet ikke Ja, det det du hender opp i da Ja, Så det her folk begynner å spinne tankene sine, hva det vi går mot? Og... det har gått vi kanskje mange år at. Jeg synes det spennende da, å få vært med på dette her. Ja. Men det som er kult med deg, du dykker jo ned i masse sånn konspigreier, men du blir jo ikke kokos, du tar jo ikke, altså, du blir jo engasjert, vi kan ha noen samtale litt av, men jeg har en følelse at du går og legger deg om kvelden og sover godt, liksom. Du ligger ikke opp på dyna bare, nei, så vidt jeg gadd å kjøpe den maten med han under trappa der. Det var bare det at jeg tenkte, jeg tenkte bare, ok, nå kan ikke gå til oppe deg, bare gå og gjør det der, og kjøp deg gull og den bitcoin og maten. Stemmer at det matmangel i USA nå? Jeg vet ikke. Ser i hvert fall på YouTube. Men problemet jo at jeg synes det litt gøy da. Å se litt, der, litt sånn konspiaktig. Du liker det, ja? Ja. Jeg liker det selv. Ben Sheppa. Spennende, vet du. Ja, det veldig spennende. Men, det hemmelig. Men poenget at da lager jeg mitt ekokammer inne på min YouTube. Og for på en måte at når jeg ser på det her, ser på det 10-20-30 minutter, så kommer jo forslaget opp i litt i forhold til hva jeg søker. Så før et ord av det, så lager jeg en verden... rundt meg selv, da, ikke sant? Så da må jeg fysisk gå inn innmellom, så må jeg gå inn, så må jeg slette historikken min, og så må jeg starte på nytt igjen, for ellers så bare sklir jeg går da, og så sitter jeg med en sånn tinnfolie hatt, og bare Jeg hadde jo innen, som pratet om 5G nå, ikke sant? Ja, du, jeg hørte litt på den her. Det ble litt kjedelig, for det var jævlig mye slides og sånne ting. Ja. Men jeg måtte jo si på slutten her at jeg har ikke så lyst til å gå med sånn tinnfoliehatt på hu og en sånn styr. Hva er 5G? Oi... Altså jeg vet, 5G, snakker vi 5G, altså signaler, at det en annen type radiosignaler på internettinngangen på telefonen vår? Raskere, sterkere bølger som kan skrues opp ganske... Nå har jeg hørt at 5G har noe med økonomi og styring å gjøre. Og det også, ikke sant? At det ikke bare er den... Nei, for det kan ikke sant, til å styre antirakettsgreier, og det egentlig militære, for vi trenger jo egentlig ikke. 4G funker som pokker da Vi trenger ikke det for å laste ned noe på telefonen også, som voldsomt, så det ikke vi som trenger det men muligens til å styre biler som de sier, men jeg tror egentlig at det trengs alt. Ja, altså, men jeg tror egentlig at militæret trenger det til sånn rakettskjold og styre droner og den stilen der de trenger det mer, for da trenger det sterk greie, øyeblikkelig masse Men jeg tror jeg snublet bort i noe som på oss liksom at 5G for å kontrollere meg og deg og det her, altså, det litt sånn også i stedet for de der, at de radiovibbene da koker kålhudet ditt at det blir bløttkokt egg
Så och det hade börjat med och så plötsligt hörte jag bara nej det är mycket mycket djupare och det är mycket knäcker nacken din snart liksom sånt ja, ja. Ja men du vet alla så de går tanken om detta går alla vägar och liksom varför tränger de det jag vet inte helt ändå jag tänkte bara magkänslan din då jag är inte så rädd för det men du vet någon folk är någon folk är ömfintlig mer ömfintlig för någon ting än andra ting. Ja. Alltså ström och strålning och sånting. Okay, okay. Så jag har inte någon förutsättning för att säga si, om en person säger att jag tål inte det grejen där. Okej, okay, ja, det är folk är olika. Så då kanske är sensitiva för de grejerna. Men samtidigt så var det liksom när mikrobölgen kom, jag kan huska faren min kom hade varit på Hamar Martin och han tog med sig mikrobölgen och satt den liksom på köket och modern bara denna ska ut I garagen inte I mitt hem för då du hade bara glömt detta så det radio kom till koka knutta på ungar så därför det drar men då var det massa motstånd mot det nu har vi aldre och så gick det bra vi sitter här ändå ikring sant det är det är 5G liksom är det mikrobölgen från 80-talet kanske men det är ju en del studier på det här som hur visste ju fram en halv med studier som noe är det men det nytter ju inte att kämpa mot något sånt Jag tror aldrig vi får stoppa det där för det är ju framtiden det är ju teknologi och mobiltelefoner och sånt och så detta får vi ju inte stoppa I för blir väldigt väldigt synligt att det kanske är farligt då. För det så kommer det inte att ske något med det där. Det jag reagerar lite grann på det är att såna ting blir censurerat och liksom dyschande och såna ting och med en gång, blir jag skeptisk. Jag blir väldigt skeptisk då alltså. Detta kan vi inte prata om liksom. Nej, för det var det första jag sa. Ja. Detta är liksom inte lov att prata om, så följligen ska vi prata om det. Ja, ja, ja. Välkommen hit. Kom an. Ja. Det är kul. Så men det blev liksom jag ska liksom fly runt med tinfoliehatt och en sån där strålemåler barbeint för att göra mig. Det är inte det lite rart tänkte jag. Men det är Men det förutom det på något sätt hastigheten på telefonen och sånting. Det jag vet hade på något sätt garanterat I vart fall för mig då. Berika livet mitt at disse har vært littrann kar så hadde jeg fjernet smarttelefonen min og så har jeg fått en bare vanlig telefon jeg kan kun knotte tekstmelding og ringe på det har vært bedre liv ja, jeg tror det for jeg ser bare nå har jeg gjort en sånn der og det blir jo sånn du jo på sosiale medier både på privaten og I podgrep så jeg har fjernet Facebook-appen på telefonen min men jeg har messageren der da men jeg får ikke gått inn og browsa og det har økt kvaliteten I livet mitt for det som har skjedd da når jeg på en måte for, skal på DAS eller du skal pisse så innom så scroller jeg ned og får litt informasjon så selv om jeg kanskje ikke fokuserer så mye på så ser jeg det det skaper, skaper en energi en stemning I meg men det som skjer nå når jeg setter meg ned på kvelden og åpner datamaskina og går gjennom Facebooken min så jeg litt mer kritisk. For da sitter jeg ned for at, altså da det en bevisst handling jeg har gjort, jeg åpner skjermen, jeg setter meg ned med knekkebrødet mitt, eller hva jeg nå enn har, så går jeg gjennom det. Ja. Og så tenker jeg sånn her, ok, denne klikker jeg på, så jeg slipper å få på feeden. For dette ikke interakt med, dette bare negativt, ikke sant? Det rørlig, ikke sant? Så det måtte jeg ikke, for når jeg fôret meg selv med Facebook, litt som på remne hele tiden, så ble jeg litt mindre kritisk til informasjonen kommer. Okay. Men nå ser jeg, hvis det liksom der, litt sånn surmaga negativ informasjon nå, så jeg ikke så keen på det på kvelden. Nei. Men hadde jeg søttet og ventet på at du skulle pisse, så hadde jeg bare snurret og så kikket litt, og snurret og kikket litt. Ja, for man gjør jo det. Nå jo jeg I sånn heldig situasjon at på jobben så det ikke aktuelt, jeg har ikke tid. Nei. Jeg har ikke tid til å se på telefonen helt, så det bare et... Så på dagtid blir det ikke noe... Nei, jeg har masse kaffe igjen, ja. Nei, på dagtid blir det ikke noe... Perfekt. Det blir ikke noe scrolling på den, så det bra. Men jeg lurer på om jeg skal ta det skrittet og kjøpe meg en sånn gammeldags telefon. Ja, men da tenker jeg sånn, ok, jobben, kunder, mail, ditt og datt, styr og styr. Ja, du ja. Men samtidig... Det ikke du kan ta det... Det krise da? Og folk vet at jeg svarer ikke på mail før på kvelden. Altså, det ikke sånn at jeg har jo ikke... en million mennesker jeg har daglig kontakt med, så det bare å si for at jeg ikke treffer på mail på dagtid, men det noe viktig, ring meg. Ja, eller send en tekstmelding. Send en tekstmelding, ring hvis det noe viktig. Ja. Ellers så blir det kikket på kveld. Ja. Så å ta den ringrunden og fortelle det, det går helt bra. Men jeg helt sikker på at det hadde øket livskvaliteten min. Det gjør det, for dramatisk. Det en så forstyrrelsegreie. Det. Så kanskje jeg poster mindre dumme ting også? Du vet, det en konsentrasjon, sammen med det med røyking, altså, du får sånn avbrudd i konsentrasjonen din.
Og samme med den telefonen, for den litt sånn, du tenker på den, og så nå blar jeg litt på den. Men vi må jo få litt ro til å lage, og konsentrere seg, og tenke litt en gang iblant, og ha litt lange tanker. Kjenner det deilig bare vi sitter her og sitter nå? Vi trykker jo ikke på telefonen nå, ikke sant? Er ikke det litt dårlig til? Jo, det er bra. Vi lever litt akkurat her og nå. Og det tror jeg vi trenger egentlig, og med, sammen med tankene våre også. At vi trenger å tenke litt lengre. Ikke ha de avbrudda hele tiden, forstyrrelsene, for den litt sånn som drar den der telefonen. Det et eller annet med den. Ja, det et Har du... Det er noe jeg lurer litt på, og vi har jo pratet litt tidligere også i en telefon, da, men fra du på en måte, Dag Thomas, før og etter podcasten uten navn? Jeg klarer ikke å gjøre noe ordentlig, jeg vet ikke om jeg så forandret. Det tror jeg kanskje ikke. Drar det litt i sjela, eller har du gjort det mer åpen og positiv? Eller? Jeg tror ikke jeg i stand til å se det nå. Nei? Altså, for jeg har ikke fått noe avstand på det. Så jeg klarer ikke å gjøre noen konklusjon på det. Angrer du liksom noen ganger? Nei, altså det har jo, jeg ser jo det at jeg har. Du, jeg har før i tida så har jeg levd noe som jeg kaller for mikroliv, ok? Ok. Det så lite som skjer i livet, at det eneste du driver med, du har ikke jobb, ikke sant? Og så eneste du skal kanskje gå og trene den dagen, that's it. Okay? Nesten ingen folk, det kanskje du treffer en person eller ringer en person. Det såpass i lang tid etter livet, så jeg tenkte at det mikroliv. Med den podcasten her, så blir jeg kjent med veldig mye folk. Det veldig mye samtaler, det telefoner, det fordi det må være klar over også med den podcasten her, det et slags miljø der. Har blitt, ikke sant? En slags bevegelse, en slags miljø har omtrent blitt. Ja, det har ikke omtrent, det har jo blitt det. Ja, det jeg ser har. Det på kontrafeltet. Altså, du ja, har... Ja. Så det jo det på en måte jeg koblet meg på. Det derfor den podcasten kanskje har blitt så... Ja, du er rett person til rett tid. Ja, og det det jeg følte når jeg fikk den energien, for jeg visste ikke egentlig hva det var. Jeg bare gikk mot en energi, som jeg ikke... her er det noen greier, og hvis du klarer å koble deg på den, så skjer det noe. Så jeg har ikke tenkt så veldig mye, jeg har bare følt den. Og det er folk som ikke kjenner deg, skal være klar over, da. Og jeg føler at vi har ikke kjent deg i mange år, men jeg føler at jeg kjenner deg jævla godt allikevel. Jeg kan liksom si akkurat hva jeg vil hos deg, og så jeg er ikke redd for å blamere meg overfor deg. Og det er det som er jævlig herlig med deg, det at jeg føler aldri at i en samtale jeg har med deg på en eller annen måten, at du har en agenda, at du prøver å påvirke, at det er, altså, du er altså, leve i nuet, så på en måte som, kall det reporter eller samtalepartner i det miljøet der da, så er du jævlig fin og nøytral, og så er du sinnssykt lite dømmende. Du dømmer ikke folk, vet du. Nei, men altså, jeg har blitt pekt på mange ganger, jeg. Jeg har jo vært... Vet du hvordan det her blir dømt? Ja, jeg blir dømt mange ganger også. Lenge har du 70, tror du? Jeg tror... Nå spør du litt om noe. Er ikke... Jeg lurer på om det er tre ganger to pluss litt ekstra. År? Tre ganger to år eller måneder? Tre ganger to år. Ja, okay. Pluss litt ekstra, måtte du sitte fullt i og sånn siste gangen og noe greier. Altså. Var det oppførsel, eller var det på hvert fall? Nei, altså, da mente de at jeg var så... Gjenganger? Ja. Så det eneste jeg gjorde feil... Det er dårlig å ta fullt i, for du vet aldri når du slipper, eller vet du? Nei, det blir jo så vanskelig. Okay, det var greit, jeg tror jeg trengte det også. For etter det så gikk det jo bra. Ja. Det var litt sånn... det var litt smått på førsten her. Det var kjedelig, ikke sant? Og trått, og plutselig sitter jeg med på T-banen med den dårligste telefon og ikke noen penger, og det ganske overganger da. Så livet mitt har vært en del sånne store... For når du sitter inne, så har du også et miljø, ikke sant? Og når du kommer ut igjen, så er du ute av det miljøet. Ja, på en måte, sitter du bare på banen der med telefon, kontantkort, og du... Ikke sant? Det er lavest. Ja, altså fra at du har på en måte bygd deg et eller annet sted i hierarki inne der og spiller fotball og ordner, og du er den liksom... Altså, jeg har jo hatt mye penger da. Ja. Og masse der, og så plutselig pang, ingenting. Ja. så det har vært veldig sånn opp og ned, men man tilpasser seg veldig fort, og derfor så er det, når man da, jeg tror det der med ego og dømming og sånne ting, det er når du har
har mye selv, har mye ting, har litt høyt på strå. Det veldig lett å peke på andre, men når du har vært et par ganger nede, helt nede i stjern selv, så ikke så interessert i å peke på andre. Det mest nysgjerrige, ja. Har du tenkt på at, at de fengselsturene dine, da, de dommer deg, at det har påvirket deg egentlig positiv retning, som er med å gjøre at du er den Dag Thomas? Altså hvis du ser på det store universet, stjernestøv, hele opplegg, tror du det var en mening med det? Har du vært med å skape deg? Klart har det. Ja. Altså, det er jo ikke... Hele tiden så tenker man... sånn med alle ting, at hvis jeg ikke hadde... Men du har jo ikke noe å sammenligne med. Du har ikke deg selv uten, altså, det er bare en ting, så jeg angrer ikke på noen ting. Jeg var jo så ivrig første gangen jeg sonet at jeg løp jo ut i luftegården der med rulleskøyter på beina og fotballsko og tennisrekkene og bare, yes! Ja, endelig kan vi leke litt her, og rett bort til gymsalen der og innebandy og vekter og sånt, så jeg koset meg jo der. På en måte, det er klart, men altså, når du blir eldre og får de karamellene der, så er det ikke like kult. Men da var jeg ung og syntes det var ordentlig. Ja. Det som er kjipt med å sitte inne der, det er at det sitter mange folk på lange dommer og sånn, og du trøkker 16 mann inn på bittelite område, så er det koker litt. Ja, det smeller litt en gang iblant, med litt slåssing, kanskje litt sånn greier en gang iblant, men bortsett fra det, så er det helt ordentlig. For en gutt som er litt sånn, like litt det. Livet ditt på en måte, fra du var yngre da, altså jeg vet jo at på en måte det at du er i senter av et på en måte fellesskap nå da, content provider, en som leverer content da, altså leverer innhold, i forhold til hva det har vært før, altså utvikling av livet, når du ser tilbake på livet ditt, altså ser du på forskjellige faser, for det er ganske sprø den sitt, altså hadde jeg pratet med deg for 10 år siden da, så vet du at om 10 år, Dag Thomas, da kommer du til å sitte liksom med mikrofon og prate. Nei, det hadde aldri, du vet, jeg... Jeg har aldri hatet å stå på en scene, ok? Jeg hater det. Tusenvis av visninger i uka, vet du. Ja, men altså, når vi skal ha skuespill og sånne ting, fy faen, det var det verste jeg hatet det. Jeg hater det, men jeg har alltid sagt at hvis det er noe jeg absolutt må si, så klarer jeg å gå og si det. Det skal jeg klare. Hvis det er noe viktig, så skal jeg gå opp og si det. Det er ikke noe problem, men ikke dødt meg opp og der. Jeg hatet. Jeg satt bakerst i klassen. Ja. Tøff og kom med kommentarer, men opp på tavla var jeg veldig... Der likte jeg meg ikke. Nei. Så det betyr at jeg kan si noe når jeg har noe å si, men ikke dytt meg opp der for å si noe som alle andre kan si. Eller et eller annet. Nå står du tidens tavle. Ja, men ikke sant, det blir noe annet, for jeg tenker ikke over det. Nei. Og jeg ville egentlig ikke ha video heller. Det var jo du som overbeviste meg at jeg måtte ha video. Så nå, jeg orker ikke se veldig mye på det heller, for det, du vet, stemmen sin og se seg selv og bilder og all den dritten der. Men du må bare ikke bry seg om det. Kjekk har du da, det går bra det. Ja, men det, ikke for meg. Litt gammel men. Ikke for meg. Ikke for meg. Nei. Jeg liksom spør folk, jeg håper jeg ser bedre ut enn det der på ordentlig liksom. For jeg føler meg jo ikke sånn. Nei, det er... Det er ikke, jeg har på en måte blitt dyttet frem der uten at jeg egentlig vil det. På en måte. Mm. Okay. Så det er ikke noe jeg har... Men det med å se, det der kan jeg relatere litt ned opp på det du sier på en måte, når du ser deg selv og noe greier der. Mm. For jeg hadde sånn, også, det var jo ikke fryktelig mange bilder mora mi fikk av meg da jeg var liten, ikke sant? Mm. Det var enten fingeren eller gjemme, jeg hater det som pesten. Ja. Og det var noe som hang i fra jeg var liten, så, for jeg har aldri vært, altså sånn utseendemessig, du trenger ikke å slå meg med styggepinn, men jeg er ikke noen blomsterbedd. Og det følte jeg mye mer på da, når jeg var liten tror jeg, at jeg var stygg, at jeg var stor nese, og altså, jeg følte meg oppriktig stygg, derav likte jeg heller ikke på å ta bilder, for hvis jeg så bilder av meg selv, så jeg på en måte hvor stygg jeg var. Og så nå plutselig sitter jeg nå da. Og bare, det er ganske sprøtt, og nå klarer jeg å drite litt i det og akseptere hvordan det ser ut. Men det der gjelder alle. Tror du det? Ja, fordi jeg klarte ikke å se at jeg så bra ut før jeg ser på gamle bilder. Ja. Når jeg ser på gamle bilder... Jeg synes det ser tøff ut, ja. Du ser kul ut. Ja, men når jeg ser på gamle bilder av meg selv som ung, fy faen, så tenkte jeg, han var pen. Ja, kjekk. Men det klarte jeg ikke å se den gangen. Nei. Ikke i det hele tatt. Nei. Det er litt rart. Det er veldig rart. Hvorfor er det noe? Jeg vet ikke.
For det en annen person, da kan du se det, når du ser deg selv som ung, så kan du se, det ikke deg lenger på en måte, hva, det deg, men det liksom ikke. Så da kan jeg si, oi, han var pen gutt. Men ikke snakke om at jeg så det den gangen i det hele tatt, visste ikke om det en gang. Nei, tenk på det. Det helt sjukt. Ja. Det sjukt. Og den følelsen ganske reell. Så det vanskeligste å se seg selv, ikke sant? Mm. Det veldig lett å se alle andre, men å se seg selv veldig vanskelig. Mm. Og det gjelder innvendig også, ikke sant? Ja. Ikke sant? Ja, ikke sant? Det veldig vanskelig. Ja. Det vanskelig. Det veldig vanskelig å liksom prøve å få andres, for hvem jeg liksom, hvordan det andre oppfatter ja, ja. Meg, og hva feil, altså det der en, det der en vanskelig prosess, og det gjenspiller seg på bildene faktisk. Det innvendig, og fy faen, det jo sikkert mange av oss, altså, men det selvhate og personligheten på den biten. Du det, selvhate? Jeg har i hvert fall hatt mye, men det er altså ikke selv direkt, men det veldig mange sier av meg selv, som jeg veldig, veldig lite glad i da, som jeg kan på en måte, jeg har en evne til ikke klare å holde kjeft, jeg kommer med meninger, og jeg prater jævla mye, jeg tar for stor plass, og det på en måte en sånn der ting jeg egentlig prøver, og så hadde jeg ikke jobbet med det, så hadde det vært enda mer usmakelig, men det som, hvis jeg havner på bord på kafeter eller et eller annet, og hvis det noen som slipper på en mynt og spør om et eller annet, og så føler jeg et ord av det, så begynner liksom den der sirkushesten å dra på, så tar jeg for mye plass, og så kjenner jeg litt på dette. Når det du skal lære deg til å bare sette deg ned, sitte rolig på plass, du skal si noe rart om det der, for det, før så røyket jeg jo hasj hver jævla dag. Ja. Så jeg gikk på skolen og var liksom helt sånn, jeg sparket litt her og her, og kom hjem røyka hasj, og jeg bare, oh my god, gjorde du sånn, fy faen, sa du det, oh fitt, da fikk jeg sånn helt sånn motsatt greie av det. Supernoia liksom? Ja, over alt jeg sa, fy faen, oppfører jeg sånn, og så etter hvert, nå jeg bare glad jeg slipper den stemmen, på en måte. Mhm. Så jeg ikke så veldig sånn lenger, men jeg ikke så veldig selvkritisk, men det der hasjgreiene, det var sånn for meg. Var det? Ja. Kanskje det jeg må begynne, så slutter jeg å ta seg plass. Så jeg følte at det var den der, du vet, den timme gresshoppen som sitter på skulderen og kjefter på han der hele tiden. Åh, for faen, hold kjeft. For jeg trenger ikke en sånn kritisk røst nå, for det, da hadde jeg i hvert fall ikke tørt å drive med denne podcasten her, for da hadde jeg tenkt så veldig mye på det. Så jeg tenker at det best å ikke tenke noe på det, hvis ikke så tør jeg ikke. Den følelsen har jeg hatt mye etter jeg begynte med podden liksom, og så bare, hvem faen er det du tror du er, kamerat, sitter der og prater og det er kanskje greit å være litt sånn selvkritisk også, men gagner det noe egentlig? Ja, kanskje litt. Nei, og så er det som dette er noe Joe Rogan også sier opp, den harsgreiene, det holder han litt sånn i sjakk. Ja, at han får de tankene der, for det er litt, virker litt sånn. Jeg gidder ikke å begynne med det der også. Det er ingen vits. Jeg har ikke begynt på det før, så jeg har ikke begynt på det. Nei. Det er gærent nok som det er dette her, om jeg ikke skal dra noen flere elementer i det. Men. Nei, men det er noe med det der å finne, for med en gang du får på en måte positiv respons på noe du gjør da, så fjuler du det med energi, og så kommer dette ego frem mellom der. Det er litt viktig å ta tak i. Ja, for det ego, den er skummel. Og spesielt sånn som, på, sånn som oss, da, som egentlig ikke har utrett, altså vi ikke var jo typisk glupe på skolen, ikke var jo noe, altså vi var jo outcast, var glupe, ikke sant? Altså. Jeg var jo glupe, ja. Det var det, du. Jeg var jeg så dum. Ja, men altså, du endte ikke opp som advokat eller lege da, ikke sant? Så vi har jo vært litt outcast. Vi har jo ikke vært de der som på en måte å se hva han har fått til da. Ja, se på nye hus, altså se og rydde opp rundt der og se hva han har fått til, ikke sant? Og så plutselig så får vi litt oppmerksomhet nå. Og da liksom, det skal vi forvalte vel. Det skal vi forvalte vel, August. Ja, det er sikkert direkt. For det, så ikke det går i huet på en, ikke sant? Det er usexy, altså. Ja, det er usexy. Skikkelig. Jeg er så redd for det. Ja, nei, det prøver jeg sånn å rense meg for den dritten, for jeg ser at ego er en faktor i det miljøet her også. Ja, det handler liksom om meg, men altså, da blir det litt feil, for det er ikke så viktig hvem som gjør det, og jeg tror egentlig jeg er god til å koble meg på den energien som er i, som er i lufta, så gjør at det var det som gjorde at jeg egentlig et utløp for en slags energi som trengtes. Det er det jeg liker å se på meg selv. Altså det ja, men der har du kommet, du har jo kommet til det, den erkjennelsen, det jeg søker etter, da, det jeg prøver å jobbe med, og er på en måte at jeg skal ha en forståelse for at jeg er bare en bitte lite sandkorn
i en kjempesvær sandkasse. Mm. Og på en måte, og du har forstått at du legger ego på siden, og du er bare, du er en roper for en energi, ikke sant? Ja. Og jeg tror på en måte når det kommer til den anerkjennelsen der, så tror jeg vi kan utnytte potensialet våre som menneske. Mye, mye mer da. Mm. For da, med en gang du legger det ego ved siden av. Mm. Hva, men alle har litt ego, ikke sant? Og det er sunt på en måte. Mm. Ja, det er det. Så... Det er jo det som passer på at du skal ha noen ting, mm. og ikke noen skal ta noe fra deg. Mm. Ikke det? Mm. At du klarer å opparbeide deg noe i hvert fall. Så, jeg ser jo det som i Østen, de folk som ikke har noen ting, ja. Vismenn, sånne ting, munker, sånne ting som sitter og tenker og egentlig er de som folk går til for å høre visdom. Da. Ja. De har jo, er jo ingenting. Jeg tenker hvis egoet er at folk kommer og hører på dem. Ja, det kan det være. Det kan det være, men jeg ser jo det at å eie mye ting og ha mye ting, det skaper også et ego. Mm. Ja, du får mer, du må passe på, så du må jo være mer kriger da. Ja, men det er også, de er veldig vanskelig for å høre på andre folk. Det som er at visdommen kommer fra de du ikke, der hvor du venter minst. Der hvor du er minst ego, de som er mest selvransakende og minst... opphøyer seg selv minst da. Og det er kanskje tid som ikke har noen ting mm. De er veldig lite dømmende. De er veldig lett å snakke med det her, ja. Mm. Og de klarer å høre. For det viktige er å kunne høre alle mennesker mm. Ikke bare høre på de som har noe. For det, jeg tror ikke det er de som er noe, skjønner du? Men samtidig så har de gjort noe riktig da, ja, ut fra den målestokken. Ja, ut fra målestokken vi har da. Det er det som er ja. Den målestokken tror jeg er litt feil mm. For det er ikke bare, man blir ikke veldig mye lykkeligere å ha og kjøpe seg en kul ny ting. Mm. Gjøre det? Nei. Etter 14 dager så er det vanlig. Nei. Hæ? Ja. Fordi jeg har hatt skikkelig forskjeller fra å ha masse til å være helt i vind til å bli puttet inn på brev- og besøksforbud, ok? Ja. Og da er toppen det, så da er det engangstandbørsten i 3 uker og sukker på brødskiva og... Toppen er å kunne ha kanskje en sjokoladebit og VG ja. Og en kaffekopp. Det er topp. Det er topp. Ikke sant? Så topp der inne og topp for, som var for 14 dager siden, den er totalt forskjellig, men humøret er omtrent det samme. Ja. Humøret er omtrent det samme. Du bare justerer det. Topp og bånd. Ja. Helt annerledes. Ja. Så det betyr egentlig at vi er flinke til å justere oss etter hvor det er, men det er klart vi sammenligner oss litt med andre, så det er en litt spesiell situasjon å bli puttet inn der, for da er virkeligheten og realiteten sånn. Ja, for da har du bare det er bare sånn det er. Det er sjeler i bare det. Ja. Mm. That's it. Ja, så det, men hvis man slutter å sammenligne seg med andre, for det gjør vi jo. Det er det konkurransestikt. Ja. Altså, det er mange faktorer inne i bildet her, hvordan man skal være fornøyd med livet sitt. Ja. Men hvis man klarer å lære litt hele tiden, utvikle seg litt hele tiden, og få det litt bedre, og skjønne litt mer, og kanskje også få det litt bedre økonomisk samtidig. Så der har du vært, du er flink med penger dine. Ja, det er derfor jeg holdt meg i alt for lenge. Du er flink til å spare og ha budsjetter. Jeg er forsiktig med det. Ja. Det er bra det. Det er det... Det er en sånn egenskap jeg kunne tenkt meg å ha hatt, for det har laget mye sorg for meg, at jeg er dårlig på å porsjonere. Mm, det der er noe med at faren min hadde absolutt ikke den egenskapen, tror jeg. Så vi hadde ikke, og jeg var litt sånn usikker med penger og sånn hjemme, så jeg tror at det kommer derfra. Ja, satt jeg der. Det var det viktigste, liksom. Men det har vært en problem for meg, fordi det har gjort at jeg har klart å holde meg i det narkokriminelle miljøet alt for lenge. Mm. Fordi jeg var for flink. Okay, til å klare meg ja. Skjønner du? Så ja, det varte så lenge ja. Andre folk, det bryter seg ut mye før, ikke sant? Og må bare ut av det. Mens jeg liksom fiksa det, ikke sant? Ja. Selv om du begynte å bruke mye stoff ja. Og det er et dumt problem. Så det nytter ikke å komme og søke jobb og si at jeg har vært jævla flink. Jeg har klart meg selv. Jeg har ikke trengt å jobbe. Faen, jeg gikk og så vil du jobbe liksom? Fy faen, der, buf, klarer jeg ikke selv? Jeg klarer ikke selv, er det ikke Nei, så det hvordan var det for deg å begynne å søke jobb? Når du skulle liksom ut i vanlig? Du, jeg gjorde sånn som det her. Jeg hadde bare sånn, du ble sett på sånn der arbeidsmarkedstiltak når du slipper ut. Ok. Det er sånn, du går på den laveste lønnen som noen gang. Det er egentlig ikke ordentlig jobb, ikke sant? Men det er all right. Ja. Ok. Så jeg gikk der, ikke sant? Og så... Hæ? Ja, da skal jeg bare... Ja, fortsette å prate, skal jeg bare bytte bilen på batteriet. Ja. Der ser du når du er med batteriet, ja. Ja, på denne her så får jeg måtte bytte kamera. For det gikk en sånn bort. Mm. Ja, men du var på arbeidsmarkedet. Ja, og så satt jeg hjemme, og så hadde sønnen min bursdag.
Og da var det en del venner og familie der, og da tenkte jeg at hei, jeg må gjøre med noe med den CV-en min, for jeg har ikke noe arbeidserfaring i det hele tatt. Og da spurte jeg folk, kan jeg få lov å si at jeg jobbet litt for deg, og litt for deg, og litt for deg, så bare snekker jeg sammen CV. Ja. Og da fikk jeg jobb med en gang. Så sånn var det. Og etter det så har jeg bare fått fortsatt å jobbe. Og så har det blitt litt bedre og litt bedre hele tiden. Men det er jo bare å komme ut på arbeidsmarkedet. Ja, det var det som var. Jeg måtte jukse på CV-en min. Ja. Mm. Men, da fikk jeg venner og familie og sånt og si at jeg okay, jobber litt her, jobber litt der og jobber litt der. Så bare fylte jeg på noe dritt, var vaktbestillet her eller vaskehjelp der eller et eller annet. Bare lagde jeg meg en historie på det. Og da fikk jeg meg jobb med en gang. Men følelsen av å da på en måte møte opp på faste klokkesletter. Det er helt, jeg er jo veldig, jeg er jo så... Jeg sa jo det, når det ikke bare penger og sånn, men jeg veldig ordentlig, vet du. Ja. For det viktigste i en sånn kriminell greie er at du er veldig precis på klokkeslett. Og en avtale er en avtale. 100% hvis ikke, så funker ikke det der i det hele tatt. Nei. Kan tenke deg selv hvis du skal møte noen. Ja. Sitter der med masse ulovlige ting, så kommer ikke han andre. Der skal du ikke sitte lenge i bilen din før det begynner å bli farlig. Nei. Så det med å holde 100% avtaler, være 100% riktig, det er noe jeg alltid har hatt. Ja. Så det er jo, jeg er veldig stabil og god, og jeg tenkte, ok, jeg kan ikke veldig mye, men jeg kan i hvert fall ta i på jobben, ja. Ja. Og være flink. Ja. Så... Trives på jobben nå? Altså nå... Hvis du hadde vunnet 10 mil, hadde du fortsatt å jobbe? Jeg hadde fortsatt å jobbe en stund. Søppelkjører-greia her nå... Ja. Den er litt kul, ok? Den er kul, men jeg får litt vondt i beina og sånn. Men da har jeg kjøpt meg nye gode sko til 1700 spenn. Ja. Det nytter jo ikke å bruke vernesko sånn som du må ha egentlig, for at det her løper vi så mye. Ja. Det kule med jobben er at det er en 6-timers arbeidsdag som jeg får betalt for full jobb. Ja. Ikke sant? Hvis vi løper. Hvis dere løper. Og så kjører jeg som... Altså, jeg vet ikke om jeg skal si det engang, men nei, jeg har, kjører aggressivt. Ja, og så har du en god rute. Du, ja, altså, jeg kan ruta meg. Og så er det ganske aggressiv kjøring. Mm. Så jeg skal jo rygge inn overalt. Jeg kjører på fortauer, gangstier. Så, nei, du er på ballen? Jeg er på ballen, så jeg kjører. Så jeg føler at jeg får utslipp for masse mannlig aggressivitet på jobben. Oi. Det liker jeg. Det rier litt i bøste. Ja, da har du kassen, og så får du han hjelperen din til å kjøre sammen, og så får vi dette til å gli. Ja. Da er det moro, og så ser vi på klokka, og så ser han, er det ikke mer, det er bra. For her er det omvendt. Ja. Du ser på klokka, så skal den være minst mulig. Ja. Ikke som på andre jobber, for faen er det ikke mer. Ja. Og jeg går og sagt, nei, her skal det gå unna. Ja. Jeg vil helst være hjemme før 12. Ja. Så sånn sett liker jeg jobben. Så får vi se med de nye skoene her, om det hjelper litt. Ja. For jeg har litt vondt i ankler, og det er knær og greier. Så får vi se. Jeg vet ikke om det skal fortsette å jobbe i den jobben i all evighet. Men frem til nå så ser jeg på det som trening. Mm. Og så ser jeg på det som en herding. Herding, ja. Ja, det gjør jeg. Og som en bra jobberfaring. Så jeg liker den, men jeg liker den ikke hvis jeg skal gå hjem sent. Da liker jeg det ikke. Så jeg har så jeg, på en måte liker den. Da har litt konkurransen litt i det. Så ja, så vi ser på de andre bilene. Å, faen, er han inne nå? Det liker jeg ikke. Nei. Og så klarte de å komme før oss. Hva faen har skjedd det? Da var de kortere rute, sikkert. Så du trives godt i hverdagen da? Ja, og så er det en annen ting med det å være lastebilsjåfør også. Du slipper å være alene. Ja. Og det, man går jo på jobben for å treffe folk. Ja. Synes jeg. Prater litt og har litt transamspill. Mm. Dessuten, den vi som kjører søpla der i Oslo, vi er Norges mektigste gjeng. Ok? Mm. Ja. Nå er konspirasjonsteori her. Altså. Ja, det er ikke noe konspirasjonsteori. Altså, hvis vi hadde blitt enige, om å ikke kjøre søpla, og bare parkere bilen hvor som helst, og ikke kjøre søpla, ja, da kunne vi fått til mye. Men de har gjort det sånn om morgenen der, at vi ikke møter hverandre. Så de ikke får prate med hverandre. Ja, for hvis vi hadde satt oss ned og sagt at hei, sånn skal vi ha det, og ikke tømt søpla på 3 uker, så tror jeg de hadde kommet ganske kjapt på banen og sagt at hva vil dere ha egentlig? Hva skjedde ikke det i Italien eller noe? Ikke sant. Så det går ikke. Mafian tok over eller noe, og så bare stenger de og så bare på fløt. Det går ikke. Rotter og... Altså, hvis ikke tømmer søpla, ja, da ser det ikke ut. Da ser det ikke ut.
Så vi har makt, så det tenkte jeg kanskje vi skulle prøve å få, siden halvparten av befolkningen her ikke vil ha oss I EU og EØS eller noen ting, så kanskje vi skal prøve det. Ja. Si at vi skal ut av EØS, hvis ikke så tømper vi ikke søpla her. Nei, ja, konge. Ja. Ikke sant? vi egentlig EU? Ja. Ja, ferdig snakket? Ja, ikke noen tvil om det. Nei. Vi følger alle regler. Hva som skjedde der egentlig? Stemte vi ikke nei? Ja? Jo. To ganger, tror jeg? Jo. Ja. Mm. Det helt utrolig. Ja, så, hva skjedde da? Først fikk et folkestemme nei, og så bare en gang til. Ja, vi prøver ikke. Og så gikk det fortsatt ikke, og så bare gjorde vi det likevel. Ja. Var det det for da? Ja. Er du brunt land og gjengen, var det ikke? Ja, altså, sånn der. Ja, men nå jo alle på Stortinget jo for det der. Mhm. Det ikke noen som mot EU, det kanskje Senterpartiet litt, men det ikke veldig det heller. Ulan må være mot det sikkert. Han mot alt, ikke det? Nei, altså, det litt dumt å skylde på LAN og MDG og sånn, for det bare et utspring av hva som foregår rundt omkring I verden. Det Agenda 2030, Agenda 21 det der. Ja. Det det går ut på. Ja. Så det ikke en miljøbevegelse igjen, det kun klima jeg prater om her nå. Ja. Og det begrense energi. Mm. Og det å begrense folkevekst. Mm. Men det det går på. Det jo for så vidt litt sunt på en måte, da, men for vi kan ikke bare la det bare... Nei, men ikke komme en løgnhistorie om at det noe med det der. Fortell oss ordentlig, straight up, hva det som foregår, hva dere vil. Mm. Og høres det riktig, så skal jeg være med på det her, men jeg godtar ikke løgn og masse piss. Jeg orker ikke, jeg hater løgn, ok? Ja, ja. Jeg hater det rett og slett. Jeg kan ikke stole, kan ikke ha noe med sånne folk å gjøre. Ja. Jeg hater det, jeg blir så slitsomt. Ja. Jeg husker da, for det var først EF og så EU, men jeg kan jo ikke en skitt om dette her da. Ikke mye heller. Men hva eneste jeg husker jeg bare, hæ? Var ikke det der en Adolf dere prøvde på? Altså det bare en annen måte ja, å samle Europa min... liksom? Altså, altså de fikk det ikke til med bomber og granater, og så bare gjør de på til syn og sitt, så blir alt samlet. Dette innbygd I mennesket. For det han ville å samle hele grunnen. Nei, det ikke min oppfatning. Jeg tror jeg ikke tør å gå inn på det. Nei, det skal vi ikke gå inn på, men fordi jeg mener hele den andre verdenskrigen snudd tvers opp ned. Okay. Men det klart, altså... men det går vi ikke inn på, August, for det blir så kontroversielt som det kan få. Blir det bråk, liksom? Ja, det noe jeg ikke tør å snakke om på podcasten I det hele tatt. Det? Ja, det emnet der med 2. verdenskrig, den tabu enn så lenge. Ja. Hvor lenge det skal være, det jeg usikker på. Yes. Men her det mye groms. Her det mye rart. Ja. Man tenker deg når seier her, den slipper 2 atombomber over Japan, når krigen ferdig, så kan du tenke deg det litt groms. Ja, det var ikke pent gjort. Det var ikke pent gjort. Nei. Nei, det var ikke pent gjort. Det var jo ikke lov å bombe sivile mål. Jeg vet ikke hva de tenker på her. Nei, tenk på det. Ikke sant? Ja. Det altså, ta den avgjørelsen da. Ja, det for det. Hva det for noe? Det jo sånn egen dokumentar, så hører musikken bak, det nesten sånne heltegreier. Så klarer de å, liksom forsvare det på en eller annen måte. Ja, de hadde ikke gitt seg liksom slappa rolig, det bare Japan igjen. Ja. Rone litt grann da. Ja, vi hadde en Men hel... Men sånne avgjørelser tar de altså. Dreper så mange folk. Det stygt. Fy faen. Det stygt altså. Du snakker ikke mer om det. Nok om det. tenkte på sånn avslutningsvis nå, Dag Thomas. Det egentlig en sånn greie som kan være kul for deg også, hvis du interessert I det da. Men jeg ble kontaktet av noen, og så ble bestilt for å holde en podcast til foreldre av noen. Men ikke som ble postet ut. Men på, altså, når du sitter der dag ut og dag inn og har podcaster og snakker med foreldre folk, så var det noen som så at, du, jeg har lyst til at du skal holde en podcast, og så skal vi ha det, vi skal ikke poste, men vi skal ha podcasten, men som en minne om mor og far. Så vil jeg at du skal gjøre et intervju med far og prate om livet hans, få ut alle de kule detaljene fra en annen synspunkt. Det veldig kult, det skulle jeg hatt om mora og faren min da. Tenk på fett det her. Ja, det veldig kult. Jeg kjenner nesten at jeg får gå Det veldig kult som å ha som et minne, ja. For, kjempekult før å bli borte. Du, jeg har jo klart, vil jeg ha det med mora mi, men kunne du ha kjørt en podd med mora mi? Sånn jeg kunne lagret. Ja, klart det. For det blir noe annet når jeg sitter og prater med mora mi. Ja. Men, så du, ja, du har kjørt 80-90 podder og pratet med masse folk. Jeg vet, du henne kommer til å klikke sånn uansett. Ja. Men da får du ting. Ja. Klart, jeg ikke sikkert jeg tør å høre på den med en gang. Nei, men det kjempekult. Tenk så kult for unga mine og sånt. Ja, det kjempekult, det skulle jeg huske jeg hadde hatt også. Men det et lite sånn der, kaller... Det for kjempesmart opplegg. Ja, for altså, det noe med, vi skal jo på en måte, vi skal ha brød og mjølk vi også, men...
å kunne selge en sånn tjeneste til folk, at vi setter oss ned og har en god, grundig, om det er to eller tre timer, altså det du tar, så går vi gjennom livet, de prater, hvordan føler du når Emma ble født der, og ditt og datt, og så få fram litt av for det så mye nyanser du hadde kommet til å fått fram av mora mi, som ikke jeg vil få fram, for det blir jo, jeg og mora mi, vi har jo en energi. Ikke sant. Ikke sant? Mm. Det veldig spennende. Så hvis det noen som agerer på det, om det noen som har lyst til å ta kontakt med Dag Thomas, eller meg, så i alle fall det noe jeg tilbyr nå fremover. Jeg tenkte jeg skulle gjøre litt av det. Det veldig spennende. Så jævlig kult. Har du fått den ideen fra noen, eller bare tenkt det selv? Det var jeg som ringte meg. Ja. Altså, du er jo så flink til å prate med folk, og du får folk til å prate. Jeg vil at du skal gjøre det med mor og far. Det veldig kult opplegg. Smart? Ja. Hæ? Ja, det veldig kult. Og for et minne? Ja. Det litt tyngre enn et fotoalbum, altså. Ja. Så om man putter noen kroner I dette her, så har det, altså tenk på barnebarna, oldebarna, ikke sant? Ja. Kjempekult opplegg. Ja, jeg ser yngste datteren min, jeg heter jo Gina, men oldemora mi Gina, en fantastisk dame, da, ikke sant? Så yngste datteren min synes jeg veldig spennende med hun, da, for vi har jo samme navn, da, så vi må på grav og følge med, født I 1906 også. Tenk hvis jeg hadde en podcast med oldemor Gina som kunne spilt fortalt om hele livshistorien sin som Gina kunne sitte og hørt på tippoldemor nå og så fortalt om andre tider og hvordan de hadde det og hvordan de opplevde ja, og så hvordan det var for ting forandrer seg så. Ja, så må vi huske på at når oldemor Gina skulle prate om spanske syke første verden hun levde jo I den tiden første verdenskrig og andre verdenskrig fikk hele den greia der det jo på en måte far out historie men det du har opplevd nå om 80 år, så det far out historie, men tenk å få høre det fra en oldefar. Det fett. Ja, det veldig kult. Så tenk på det til noen av lytterne, hvis det noen som vil... Altså, det I hvert fall en tjeneste jeg skal tilby fremover, sånn utenom det vanlige podden. Ja. Og da det så klart ikke noe at jeg trenger å påse ut for allmennheten, men da blir det en privat familieeie, en liten sånn juvel. Det veldig kult. Var ikke det en fin idé? Jo, det var veldig kul idé. Så det spennende å høre om hvordan verden har forandret seg og få litt innblikk I hva gamle folk. Jeg har ikke hatt sånn podcast før. Nei, jeg gleder meg. Så jeg må takke navnet ditt som kom med ideen til meg. Men jeg kjenner at jeg gleder meg til å møte foreldre hans. Ja. Det blir så spennende. Ja. Hæ? Ja. Det voksne mennesker som har levd et helt liv og oppnådd masse ting og sånn. Kan jeg bare få dykke ned I? Ja. Hvordan de traff hverandre. Det veldig kult. Det veldig kult. For alle historier, personlige historier, egentlig det kuleste. Og alle like mye verdt. Det det egentlig, jeg føler også når man tar inn en på en podcast, så ser man folk, de poster ting, og de står for en ting, og sånn, blir aldri kjent med dem. Nei. Og det å bli kjent med dem, for dette jeg tenkt på, når det gjelder UFC, ikke sant, Ultimate Fighting Championship, så holdt det på dø helt. Ja. De klarte det ikke, de fikk det ikke inn på TV, de fikk ikke inn på kommersielle greier, og vet du hva de gjorde for å få det der til? Nei. De kjøpte sendetid på en liten kanal og lagde et reality show sånn at du blir kjent med fighterne. Yes. Skjønner du? Når du blir kjent med fighterne, så får du et mer forhold til dem. Og det det som skjer når du tar inn folk som står for en ting, og du ser de poster eller de står for en ting, en mening eller sånn, men du blir jo aldri kjent med dem. Og når du blir kjent med dem, så får du et mye sterkere forhold til dem. Ja. Ikke sant? Så det også en av tingene som veldig bra med podcast, å bli litt kjent med folk som... At nå får lest litt mellom linjene. Ja, da blir du kjent med dem, da det mye lettere å forholde seg til det de sier, og det lettere for dem å... Skjønne hvor de kommer fra. Liksom. Ja, de får en sterkere kraft da. Ja. Og jeg tror det sånn der, sånn, I hvert fall med det konseptet der da, med å kjøre sånn private. Mm. Så jeg vet det på en måte at... Hvis du kjører med mora mi da, den dagen jeg setter meg og hører på den, så jeg sikker på at det kommer til å sparke bena under meg. For du kommer til å få andre ting ut av hun, som ikke jeg var klar, altså sider av henne som ikke jeg var klar over. Mm. Og det ganske spesielt. Mm. Det verdt litt å ha de minnene. Det hadde jeg hatt lyst på å ha på mora og faren min. Også, ja, for da kan du lære av historien, vet du. Og det har noe med hvem du også, ikke sant? Ja. Det veldig godt å ha at du vet hvem du og for når jeg tenker på hvem jeg så tenker jeg hvem var bestemor, hvem var bestefar farmor, farfar, hvem var disse her det og hvem var mamma og pappa hvordan var de, det meg det godt å ha det opphavet så selv om nå lever vi litt sånn mer adskilt av besteforeldrene våre vi vet ikke så mye om det, men før tenker jeg så bodde du mer tett, ikke sant det var flere generasjoner, bodde nærheten av hverandre
Så du hadde mye sterkere forhold til det. Jeg tror du får en mye sterkere trygghet og en mye sterkere... Ja, og så er det på en måte, hvis du har en samtale da, med bestefaren din eller et eller annet, så på grunn av respektforholdet, og på en måte den hierarkiet som er i familien, så er det kanskje spørsmål du ikke ville våge å stille, som jeg ville stilt han. Ja. Og han ville kanskje svart det på en annen måte, for at vi kommer på en annen vektskål. Ja, og ikke minst da på en måte... at du da på en måte med din kreativitet kan stille litt kule spørsmål til mora mi. Det, det blir helt forskjellig uansett hvem som gjør podcasten. Ja, det gjør det. Det blir det. Ja. Det veldig... Dette må du tenke på. Det, tror jeg mange av dine lyttere skulle tenkt seg. Ja, men nå, altså, som jeg sa, jeg hadde 4 podcaster i forrige uke, ok? Du er min djævel nå. Det den 4. podcasten som jeg på nå. Det er mye. Det er mye. Med jobbet siden av. Men altså, så jeg skal roe ned litt, det bare blitt sånn. Ja. Det var ikke noe jeg valgte, det bare ble sånn. Du setter vanvittig pris på deg som, som kamerat, ja. Det vet du. Ja. Og jævlig fett at du dukket opp. Så, klart. Nei, jeg gleder meg til å se fremtiden vår sammen. Også, det har blitt litt spesielt, for du har vært med på reisa mi, jeg har vært med på reisa di. Mm. Og så liksom, når jeg har lurt på ting, så har jeg ringt, og du har lurt. Og, og så vi har liksom... Ja, for da har vi samme oppsett omtrent på her også. Ja, ja. Og du ringer meg, skjer det, den piper av hjertet! Altså, jeg fikk jævla dårlig samtidig for noe i sted da. Eller ikke dritdårlig da, for jeg vet at du er ikke sånn lett fornærmelig. Men du spurte meg om jeg kunne lage en intro til deg, og det må jeg til å få revet med gir. Ja, men da må jeg til å klippe inn den hver gang da. Ja, det er da lett da. Det er bare en snutt, bare smukkback. Vet ikke hva som man gjør. Slutt opp da. Det klarer du å lære deg. Hvis jeg lager en fet intro til deg. Ja, greit, greit. Kanskje, ja, jeg fikk noe idéer nå. Ja. Jeg må bare få revet gir og gjøre det. Da må du vise meg det. Ja, det tåler seg. Sett til pris. Tusen takk. Ja, ha det.